er vi ferdig med 7 dager med streaming, 12 timer hver dag. Ja, da er vi. Og er vi litt grann sliten etterpå? Ha. Kjenner i kroppen, jeg gjør det også. Litt redusert. Har vi hatt det gøy? Ja. Det har vært helt enestående. Ja, det, var sånn, helt det var litt rart å våkne opp i dag, som første dag da, etter en hel uke, og bare, vi skal ikke streame i dag. Mm. Nei. Hva skal jeg gjøre med livet mitt nå? Jeg ser det mange som kommenterte på Discord at det er et sånt der vakuum. Rart at vi ikke skulle live i dag klokka 12. Hvor er chatten? Hvorfor er det ikke 500 mennesker som snakker til oss når vi gjør ting? Det er kjemperart. Ja, det her markerte jo starten på det vi kaller Level Up 4.0 egentlig. Vi har presentert massevis av nye konsepter som vi gleder oss til å videreutvikle og diskutere med Patreon-backerne våre om litt. Vi har streamet massevis av spill. Mye av det var overraskende fett å spille, rett og slett. Det har vært kjempestemning, og vi har også gått kraftig opp da, i Patreon-støtten, så da var det jo en veldig vellykka uke, vil jeg si. Folk liker den nye logoen vår, og den nye visuelle stilen, og alt er veldig bra da. Mm. Og vi har nådd opp til flere nye Patreon-mål. Nå blir det jo en ny ukentlig podcast, og gud, hva var det på 11? Nå så det er stilt. De skal tvinge oss til å spille et eller annet på Twitch. Ja, da blir spill til rulletekst på Twitch og greier. Det tar vi sier fra når vi skal ha forslag og avstemning. Så don't worry. Det kommer til å skje via Patreon. Mm. Så er det Patreon som bestemmer hva vi skal spille på stream fra start til slutt. Men da er det nye fra verste best. Patreon bestemt, da har vi nådd. Ikke minst. Det er kommer sant. Også på Patreon. Mm-hmm. Nesten, vi kom nesten til en sesong 3 av duellen. En Nick-sesong av duellen. Det var ikke langt unna, det var bare småpenger. Det var under $200 til målet med duellen sesong 3. Og vi la jo det målet ligge der litt til, bare for å se om vi når det. Ja. Kan jo fortsatt hende. Jeg vil gjerne se sesong 3 av duellen. Det vil jeg også. Det var veldig morsomt å se på. For oss også. Det er jo astronomiske mengder jobb for Nick. Men jeg vet at Nick er gira, så han har jo lyst til å ta på seg den jobben. Så lenge økonomien er der, så kan vi gjøre det. Jeg har bare lyst til å nevne en ting litt sånn kjapt før vi kommer i gang ordentlig med ukas episode, og det er at i forrige episode så snakket vi litt om pressetikk og level up og hva vi har som regler og hva er varsomplakaten og sånne ting. Og da kom jeg litt sånn til skade for å nevne nerdlandslaget med navn som et eksempel på en ting ikke vi kan gjøre. Og nå kan jeg fortsatt ta den diskusjonen om det er innenfor eller ikke, men jeg vil bare få sagt at for det første, veldig ufint av meg å velge noen, og nevne noen med navn. Jeg burde ikke ha gjort det. Det er litt sånn der skittent. Det er ikke nødvendig å gjøre det, og det beklager jeg. Og for det andre, jeg har ingen grunn til å tvile på integriteten til nærlandslaget. Så det var ikke ment som noe kritikk, det var ikke ment som noe sånn der, nå skal jeg ta dem type ting, eller noe start på noen ny beef eller noen ting. Det var rett og slett noe jeg bare nevnte, fordi det bare ramlet inn i hodet mitt. Og jeg ville nok uansett ikke ha sagt noe hvis jeg faktisk mente at vi kan kritisere nærlandslaget for etikken. Så det mener jeg ikke. Og så kan vi ta diskusjonen en annen gang da, kanskje på det hvis de vil. men det var ufint av meg, og jeg beklager. Microsoft har kjøpt alle spillselskapene i Japan. Mario har blitt pensjonist. Half-Life 5. Hideo Kojima starter spillstudio i Bodø. Skyrim er nå tilgjengelig på Mars. Miyamoto har laget en kano. EU forbyr teabagging i spill. Ukens hotteste. Det hender at noen veker så spør jeg, du, hva er det som er ukens hotteste i denne veko? Denne veko her er ikke da et spørsmål. Det er Shadow of the Earth Tree. Det er Shadow of the Earth Tree, altså. Ja, det kom både dato og første gameplay-trailer, faktisk. Mm-hmm. Første trailer, i det hele tatt. Mm. Mens vi streamet. Det er helt, helt insane også. Det er, jeg vil også komme med en liten hilsen da, til alle som, jeg vet det er veldig gøy også å sende oss meldinger om, har du sett den nye Shadow of the Earth Tree-traileren? Men med mindre du sender den et sekund etter at den er ute, så er det for sent også. Da har vi fått den med oss. Da har vi sett den. Men jeg setter pris på at folk har our back da. Tenk om ikke de har sett den. Ikke sant? Det er sant det også. Mm. Men dette er jo så stort for oss. Det er jo ikke noe tvil om at vi er en FromSoft... hva skal man si? Vi er glad i FromSoft i den redaksjonen her. Dette er jo det spillet jeg gleder meg mest til i år. Mm. Det er det også. Selv om det er en expansion. Vi fikk jo da som sagt en dato. Det er jo da 21. juni. Vi har jo spekulert at det skulle komme tidligere, men det er greit for meg det. 4 måneder til? Det, jo, det fyller tomrommet til E3, ikke sant? Nå er jo E3 dødt, så kan vi kose oss med Shadow of the Earth Tree i stedet.
Ja, ja. Ja, det er helt sant. Og det er fortsatt etter at du har hatt de fleste sånn Summer Jeff Fest og sånt. Mm. Så med tid til da, og så DLC. Så er det omtrent rundt starten av skoleferien da. Så får jeg bare prøve å si til kone og barn at, vet du hva, sommeren 2024 så skal jeg tilbake til The Lands Between også. Mm. Så, jeg er veldig takknemlig til søsteren min, som gifter seg før det kommer. Ah, det var smart av henne. Det var, takk, det var bra at hun kunne ta hensyn der da. Veldig bra. Mm. Vi får ta litt sånn fakta rundt spillet som vi nå har blitt kjent med da, før vi eventuelt snakker litt om hva vi synes om traileren og sånne ting. Historien her vil jo da som ventet dreie seg om at du skal følge i fotsporene til Mikaela, som er broren til Malenia. Akkurat hvilken funksjon Mikaela vil ha i historien vet vi ikke helt ennå, men det er en person som er til stede. Og for deg som ikke har sett alle videoene til Vati, da forstår jeg, eller Sully the Witch, det er lov dag, så er det sannsynlig, jeg vil egentlig ikke hvor bekreft det er, for noen spørte, hvem er det, det der greia, du så jo den runde ballen og armen som hang ut, da er Mikaela. Ja. Ja. Det er korrekt. Yes. Miyazaki sier i intervjuer at det er den største utvidelsen FromSoft har laget til nå. Oi. Mm-hmm. I areal og scope og størrelse og alt dette der. Det blir også sagt at området du skal til nå da, er større enn Limgrave. Større enn Limgrave. Og det har legacy dungeons og vanlige dungeons og tunneller og bosser og sånne ting. Fy fader. Ja. Mm-hmm. Det er også sagt, han har også sagt at de ønsker å på en måte knytte de åpne miljøene litt tettere sammen med på en måte de mer regisserte områdene, som er også Stormhill Castle for eksempel, at det henger litt tettere sammen uten at jeg helt vet hva det betyr ennå. Men når du har litt mindre skala da, når ikke det er hele kartet til Elden Ring, så kan man jo gå inn på kartet og håndjustere ting litt mer, ikke sant? Det er ikke skrevet noe nytt innhold til denne her fra George R.R. Martin. Det de i stedet har gjort er å ta deler av det han skrev originalt om bakgrunnshistorien til Elden Ring og brukt det som et utgangspunkt for historien her. Mm. Ja, det Miyazaki sa i et av intervjuene jeg leste var at for Elden Ring så brukte de bare en liten bit av det han hadde skrivet av bakgrunnslore, og at de nå fokuserer på en annen bit. Det er akkurat det. Så det er liksom spent på hvor mye har faktisk George R. Martin skrevet, og hvor mye kan de bygge videre på her? Mm. Ja, nei, jeg vet ikke, men jeg hadde ikke noe utsette på de hintene av historien vi fikk her i hvert fall, i traileren. Det blir sagt at det er over 10 nye bosskamper, og da regner jeg med at det er snakk om 10 unike bosser, og ikke bare en boss som er gjentatt 10 ganger. Mm-hmm. Vi tipper da. 8 nye våpenkategorier, og vi fikk se for eksempel en sånn rapid fire armbrøst. Mm-hmm. Vi fikk se en sånn martial arts lignende, det er kanskje en weapon art da, men at du kan ha litt sånn nærkamp bild på en måte. Det så dritfett ut, med skikkelig kung fu greier. Du kunne hive noen potter og greier? Hive potter og greier, svære eksplosjoner. Mm. Og så beskrives det da, dette her kan jo bli litt sånn, folk kan dele seg inn i flere leire, men innholdet du møter beskrives som endgame-innhold. Ja. Og Miyazaki sier at hvis du skal på en måte ta tempen på hvor nivået kommer til å ligge, så sier han at det er innhold i Shadow of the Erdtree i gate med den utfordringen du møtte da du slåss mot Malenia. Fuck! Ja, men han sier også at det kommer til å være valgfritt innhold. Valgfritt innhold, det er valgfritt innhold. Men poenget er vel mer at hvis du planlegger å på en måte gjøre en character klar da, til Shadow of the Erdtree, så tipper jeg at du bør ligge sånn rundt level 120-ish eller noe sånt. Det er mitt anslag da. Men så sier de jo også da, at du vil få et nytt progresjonssystem her, som gjør det enklere å få progresjon i DLC-en. Det vil være unikt for DLC-en. Så det er det vi vet nå da. Det så helt sjukt ut. Mm. Ja. Så er det jo bekreftet at vi hadde rett. Det var egget til Mikaela som var inngangsportalen til den nye DLC-en. Mm-hmm. Jeg er veldig spent på om du må faktisk drepe Mog først for å få tilgang til det egget. Det tror jeg jo. Ja, jeg vet ikke. Nei, jeg vil tippe det. Du får jo ikke lov å gå bort til det egget hvis ikke du har tatt Mog.
Nei, men det kan det hende at du har disse her portalene rundt omkring, vet du, så det kan hende at du kanskje kommer inn bak, bak boss-arenaen og kan liksom få tilgang til eget på den måten, eller et eller annet da. Men jeg litt spent på den. Hvordan starter du faktisk? Altså, det kan hende at rett og slett Mugga er en god sånn skill-check ja. På om du kan spille DLC-en eller ikke. Det kan hende. Det var jo, det var jo en boss før DLC-en i Bloodborne også. Du måtte ta Vicar Amelia for å komme til Hunter's Nightmare. Ja, det er helt sant. Så jeg er bare sykt spent nå også. Det er, den blir jo prissatt da, til rundt 500 kroner. Og så var det 399 uten Elden Ring og 499 med eller noe sånt på Steam. Ja. Okay. Også 475 eller noe sånt på PlayStation, tror jeg. Kommer litt reaksjoner på det siden det bare er en DLC, men alle vi som har spilt DLC-er til From Software-spill før, tenker jo at det er det jo verdt. Det er det jo verdt. Det er jo alltid DLC-en som er det beste i disse spillene. Da har de på en måte, de har laget et helt spill, de vet nøyaktig hva som er bra med sitt eget spill, og da går de bare full pupp og lager det kuleste innholdet etterpå. Det er jo mye spennende som blir vist i denne traileren her, som er mye kan synes seg rundt. Det ene er jo en karakter som vi er veldig spent på å vette om er den vi tror det er, som det sannsynligvis er. Ja, de har gått ut og sagt at han heter Mesmer, er det ikke det? Oh, ja, stemmer, noe sånt. Men han ser jo veldig ut som Rykard, altså pre-slange Rykard. Men han hadde jo slange med seg. Slange med seg, og det var slange på det der kronoen, så det var jo slange overalt. Men mest med å begynne på M da. Det er jo litt spicy. Ja, det er rart det der. George sier at det, liksom, det er helt tilfeldig at alle sammen har navn på G, R og M. Men du har jo familieline, så sant? Det var mer av det jeg tenkte på, sant? Mikkel og Melania, og så har du mest med. Kanskje det er noe lignende i dag tre, og ikke Rykard som er på R. Det er det jeg tenker på. Ja, sånn ja. Jeg tror i hvert fall den karakteren da, det er på en måte det som er galjonsfiguren for den DLC-en her. Hvis du skal kjøpe den der Ultra Special Collector's Edition-tingen, som ikke er spill engang, det er bare hjelmen til den rollefiguren, i sånn 1-til-1-format som du kan ha på hylla di. Det er også den du kan få en statue av på den litt mindre Collector's Edition og sånne ting. Dette er på en måte denne utgivelsens Malenia, da. Ja. Som det, jeg tipper når man snakker om det. Det er utfordringer i gaten med Malenia, så tipper jeg det blir den fighten, da. Det er den fightens, kanskje, særlig. Could be. Så nei, jeg er bare sykt spent og gleder meg masse. Jeg har også lyst til å nevne at Eurogamer spurte jo Miyazaki om Bloodborne Remake eller Bloodborne 2. Og det han sier er jo at først og fremst så er han veldig, veldig happy og glad og rørt over at fansen elsker det spillet så mye og snakker så mye om det og fortsatt snakker om det og sånne ting. Fordi han sier det speiler hans egen og teamets egne følelser rundt akkurat det spillet. Altså, de husker tiden med å utvikle det som noe veldig spesielt, og de er veldig fornøyde med det de lagde, og stolte av det og sånne ting. Og det han også sier da, han committer ikke til noen ting, han sier ikke noe om at det kan komme, eller at det ikke kan komme, eller også det er verken eller. Men han sammenligner det litt med Demon's Souls, som han sa trengte to konsolgenerasjoner før det var ordentlig verdt å vende tilbake til det spillet. Og da kommer da en Demon's Souls remake på PS5. Så kanskje dette er noe de jobber med mot da PlayStation 6-lansering, ikke sant? Så nevnte de også at dette er jo en IP som Sony eier, og ikke de. Ja. From Software har jo nettopp fått tilbake rettighetene til hele Elden Ring. Det er ikke Bandai Namco lenger. Ja, de kjøpte jo nettopp hele det, ja. Stemmer. Så kan det også ha noe med det å gjøre, at de fokuserer mest på de lisensene de eier selv, holdt på å si. Det er naturlig. Skal vi runde med å ta bare 1-10 hype-nivå for Shadow of the Erdtree-traileren og lanseringen, og hvor mye vi gleder oss? Altså, det er jo 10. Det er ikke noe mindre enn 10. Frida? Jeg synes alltid det er vanskelig, for jeg er jo litt mindre FromSoft engasjert enn dere, men når det kommer til ting som dette her, så vet jeg at det kommer til å bli en så stor del av livet mitt, både fordi at jeg kommer til å spille, mannen min kommer til å spille, dere kommer til å spille mer enn alle andre i Norge combined. 10. Ja, jeg lover at vi skal ikke snakke om Shadow of the Erdtree hver episode nå fram til 21. juni, men mitt hype nå er i hvert fall på 10, kanskje på 11. Ja. Det var trippel 10, altså. Ja. Jeg er så klar, altså. Shadowlands, nytt område.
ny verden, kanskje til og med. Let's go! Tetris. Skyrim. Destiny 2. The Sims. Edderkoppkabal. Destiny 2. Animal Crossing. Pokémon Cola eller Pokémon Pepsi. Destiny 2. Guitar Hero. Kingdom Hearts Bohemian Boogaloo. Destiny 2. Level Ups spilleliste. Jeg har sluttet å telle hva dag det er i VK. Jeg slutter å følge med på gradatoret. Jeg bare vet hvor mange dager det er til 29. februar. Det er jo snart på tide med en ny installment i Final Fantasy 7 Remake-serien. Final Fantasy 7 Rebirth kommer den 29. februar. Og Carl, du har for meg spilt da. Jeg har spilt det, og nå kan jeg si det. Ja. Vi har, det har vært veldig vanskelig å sitte på stream, av flere grunner at det har vært vanskelig å sitte på stream i 12 timer hver dag den siste uka. Ja, ja, for du, da kan du ikke spille Final Fantasy 7 Rebirth. Da kan jeg ikke spille Rebirth. Så jeg har måttet vente med å spille Rebirth, og jeg har ikke fått lov å snakke om det engang. Nei. Fått, ja, du har fått deg så mange som har spurt deg også. Ja, og jeg har ikke fått lov å svare, ikke sant? Nei. Men jeg har ikke snakket om demon, så jeg har bare snakket om demon. Mm. Men nå kan jeg snakke om mer enn demon. Jeg skal ikke spoile noen ting. Så don't worry, hvis det noen som redde for spoilers, jeg skal ikke spoile noen ting. Jeg har ikke rundet det. Jeg vet mest sannsynlig ikke de store spoilerne i spillet enda. Men jeg har jo spilt det etter midnatt, hver dag. Rett etter vi har gått offline, så har jeg satt meg ned med Rebirth fortsatt litt. Når har du sovet? For lite. Ja. alt for lite. Ja. Men jeg har kommet til... dette er jo blitt vist i trailere og sånn. Jeg er rett før... Vi skal til fornøyelsespark. Så der er jeg nå. Og det første jeg vil si, er at dette spillet er veldig svært. Det er kjempesvært. Det er mye mer fokus på store åpne områder, der hvor Remake var veldig sånn regissert, med korridorer du løp gjennom, og bestemte fights på bestemte steder, så er Rebirth mye, mye mer åpent. Og det reflekterer litt den der følelsen du får i originalspillet, når du går ut av Midgard, og du får den der åpne verden, hvor du kan rotere kamera og gå hvor du vil og sånn. De har klart å gjenskape det i 2024 da. Den samme følelsen av at sånn, oi shit, nå ble det åpent. Og det er litt kult at jeg liksom, du får den samme følelsen nå som du fikk da, av at hele spillet endrer seg. Og du har disse svære grønne slettene, som du ikke så, du så ingenting som lignet engang i Remake. Men nå er det bare sånn, go nuts. Nå kan du løpe hvor du vil, og det er litt sånn, jeg får litt Ghost of Tsushima-vibes av noe av det, fordi det er for det første veldig fargerikt og flott å se på, og så blir du guidet til sånne points of interest, som det heter, av dyr, sånn som du gjør i Tsushima. Mm. Så du har en ørn som leder deg til sånne materiakrystaller, som gir deg info. Og så har du en liten baby chocobo som leder deg til sånne rest stops. Så det er sånne små sånne ting i omgivelsene som guider deg rundt omkring deg i sånne svære åpne områder. Så har du en quest marker for main story hele tiden, så du kan løpe rett dit hvis du vil. Og jeg har vært veldig completionist. Jeg har vært litt sånn usikker på, skal jeg fokusere på main quest for å komme meg fort gjennom, eller skal jeg være completionist? Og jeg har valgt å være completionist, fordi jeg føler det er en del av spildesignet, en del av ånden til spillet, å få med seg mest mulig. Mm. I tillegg når du ikke når redde å nå en bag og var helt urealistisk. Litt vanskelig med 12 timers stream. Ja. Så jeg vet ikke når den anmeldelsen er ferdig, men jeg skal være så kjapp jeg kan. Nå. Før 21. juni da, i hvert fall. Før 21. juni, da er den ute. Da er den ute. Nei, men release er 29. Jeg tror ikke jeg rekker det, men jeg skal prøve. Jeg skal prøve å rekke, i hvert fall kort tid etter release skal anmeldelsen min være ute, tenker jeg. Det er målet mitt. Damn. Mm. Men ja, det bygger jo videre på Remake, det spillet her. Samme kampsystemet, men skrudd ekstra til. Du har, jeg synes det flyter bedre, selv om jeg elsker Remake-kampsystemet, synes jeg det er enda bedre her. Og du har i tillegg til alle de tingene du hadde i det første, så har du nye abilities, du har masse nytt materia som ikke var i originale 7 eller Remake, som er sånn her, oi, hva gjør den, og hva gjør den, og den har jeg ikke sett før, og så hele tiden sånne nye, sånn, åja, det kan jeg bruke på den måten, og det kan jeg bruke på den måten. Og så har du i tillegg combo attacks, eller synchronize abilities, eller hva de kaller det, og de er ganske kule.
Mm-hmm. For det er litt sånn som alle som har spilt Chrono Trigger husker jo de der hva heter de? Husker ikke hva det heter i farta, men de hvor to karakterer teamer opp for å gjøre et kult angrep. Alle karakterene i spillet har sånne. Mm. Så du kan liksom Tifa kan balansere på sverdet til Cloud og bare hoppe og ta et sånn superkick, ikke sant? Og Cloud kan reflektere kulene til Barrett, og det er masse sånne kule ting. Og det er veldig anime, og det er veldig kult. Ja. Og det er veldig nyttig i fights. Så det er gøy. Du har jo masse flere spillbare characters. Jeg synes det er veldig gøy å spille som Red. Han har et stilig moveset. Og jeg har også nettopp fått Yuffie med på laget, som yeah. var i DLC-en. Og hun også er kjempekul å være. Hun har et kult kampsystem. Og det er litt sånn der... Det er litt sånn fighting-spill-aktig. Du må på en måte lære deg hver character når du får dem. Og de har litt forskjellig gameplay alle sammen. Så det blir ganske mye dybde i combaten. Og du velger jo, du har maks tre personer på laget, så du må jo bytte mellom de og ganske mange forskjellige å velge. Og noen ganger så bestemmer spillet hvem du har på laget, andre ganger så kan du velge selv. Men det er bra. Jeg synes dette er fortsatt det beste kampsystemet Final Fantasy har hatt for meg. Og det har vært ganske mange forskjellige kampsystemer, så det er store ord. Men jeg er jo fortsatt kjempespent på hva de kommer til å gjøre med historien. Jeg opplever så langt at den er relativt trofast, men det er shenanigans i bakgrunnen. Og jeg vet ikke hva de shenanigansene betyr ennå. Men jeg er veldig, litt sånn skrekkblandet fryd over å finne ut hva det er det dreier seg om. Hmm. Det er noen scener av og til som er sånn, hva betyr det? Dette kan jeg ikke huske, dette kjenner jeg ikke igjen. Hvor vil de med dette her? Så jeg sitter jo bare og rister etter å spille mer. Det sier jo sitt når jeg etter 12 timer med stream setter meg ned for å spille mer. Ja. Så dette er veldig spennende. Det er veldig bra så langt. Jeg digger det. Det har litt den samme greia som Remake hadde, hvor jeg til tider blir litt utålmodig. Fordi ting tar jo mye lengre tid enn det gjorde i originalspillet. Og sånn er det litt fortsatt. Det er sånn at jeg ser at jeg får 8 nye sidequests, og så er det sånn, jeg vil jo egentlig bare fortsette på main storyen, men jeg vil ikke misse sidegreiene. Så da blir det litt sånn at, ok, jeg får gjøre det da, men jeg vil jo egentlig bare videre. Jeg er litt utålmodig. Så det er litt vanskelig. Til tider. Men det er jo også fordi jeg velger å være completionist på det. Mm. Så den balansen mellom sideinnhold og hovedhistorie er litt... Den sliter jeg litt med noen ganger. Jeg synes det dras ut kanskje hakket for mye på et par ting. Ja, litt bloated. Litt bloated. Ja. Og det, vi tullet litt med det når Nick spilte demoen på stream. Men den der støvsugeren. Ja. Så er det sånn de putter inn i demoen for å vise hvor kult spillet er. Og så er det to segmenter hvor du skal, liksom, du skal tørke opp litt mako fra gulvet med en støvsuger. Som er utrolig tung og treng. Ja, det går ikke fort. Så hvorfor alltid de gjør det? Det vet jeg ikke. Men akkurat det er mest morsomt da, synes jeg. Men det er noen sånne ting innimellom. Men så er det samtidig masse minigames, og det er masse sånne kule modes og... ting jeg ikke forventet å se. Det er litt sånn der, litt sånn som jeg får inntrykk av at Yakuza-spillet er. At du har sånn en dramatisk historie, men så plutselig så er det kart racing, og plutselig så skal du det og det, og så plutselig så er det en sånn der crazy anime-sekvens som ikke du forventet å se. Det er litt sånn. At du får hele tiden sånne der nye crazy minigames og ting som skjer. Da. Så det føles som en sånn der ut på eventyr-party-greie som er veldig veldig jarring etter å ha kommet rett fra Final Fantasy 16. For det virker jo ikke så... Det er to vitt forskjellige spill. De kunne ikke vært mer forskjellige. Det er sikkert forskjellige team, vet du. Mm, ja, det er det. Det er det. Ja. Så det er veldig rart at de er i samme serie. Men dette er jo en helt annen stemning enn det er i 16. Men jeg liker det. Jeg liker det kjempegodt så langt. Så jeg gleder meg til å fortsette. Vil noen ta over, eller skal jeg ta flere av de jeg har spilt? Du kan godt fortsette. Ja, ja. Ja, jeg kommer tilbake til Rebirth senere, når jeg har spilt lenger. Men jeg venter med å snakke for mye om story og sånn. Og så har jeg lyst til å snakke om storyen med flere, når flere har fått spilt det. Ja. Hmm.
Men jeg kan fortsette med å si at på streamen så spilte vi masse forskjellig. Jeg spilte gjennom Before Your Eyes. Ja, Nick sin anbefaling. Nick sin anbefaling og Nick sitt Game of the Year i forrige fjor, tror jeg. Da kan det stemme. Mm. Og det var veldig bra. Det var en emosjonell berg-og-dalbane. For hvis du kjenner til det, så er dette spillet der du gir ting med å blinke fysisk. Mm. Ja, så det er koblet på to webkameraer for å kunne ha et på streamen og et på siden. Og da registrerte kamera når jeg blunket for å hoppe til neste scene på en måte. Og du spiller jo gjennom livet til en person, ser de viktigste minnene fra livet til denne personen, og så er det litt twists and turns underveis og sånn. Og det var akkurat så sterkt som jeg trodde det skulle bli. Så jeg skjønner veldig godt hvorfor den ikke er så glad i det. Mm. Så kan jeg varmt anbefale det spillet. Jeg går litt fort videre, siden det er mange spill. Mm. Ja, det må jeg også gjøre. Jeg har en ganske lang liste selv. Ja. Jeg spilte også RZ, The Jewel of Faramore. Og hvis ikke du vet hva det er for noe, så er det det spillet som du kanskje har sett klipp fra, som etterligner stilen til Zelda CDI. Mm. The Classics. The Classics, de legendariske ræva spillene på Philips CDI fra Back in the Day. Som dette spillet har på en måte både gameplay og cutscenes. Og alt er liksom et forsøk på å gjenskape de spillene, men bra. Og det har de faktisk fått til. Jeg synes det var kjempegøy. Da var det veldig morsomt også at en av utviklerne er jo norsk. Han stakk jo innom streamen vår og sånt også. Det var kjempehyggelig. Ja, det var helt sjokkerende. Plutselig, ingen av oss hadde egentlig fått med oss at det var norsk utvikler. Så... Nei, det så var vel lead producer og co-director, tror jeg det var, som var norsk i det teamet her. Og det var veldig gøy, i hvert fall, med tanke på at spillet var så bra. Så det var herlig humor, og det var en karakter som var liksom en stand-in for Link i noen av cutscene. Og han var dritmorsom. Sånn, så teit at han blir morsom, liksom. Mm-hmm. Og jeg synes de har fått til den der, dette er måten å fortelle en vits på via spilldesign. For du kan dra det for langt, og så blir det bare en sånn her dårlig meme. Du kan bruke opp vitsen veldig tidlig, og da er det ikke noe morsomt lenger. Men jeg synes de har finnet balansen, da. Men at det akkurat er litt weird og litt uncanny hele veien. Og da funker det. Så jeg koste meg skikkelig med det. Jeg har lyst til å spille det mer. Jeg tror ikke jeg fikk spilt det mer enn et par timer, men det vil jeg fortsette på. Mm. Veldig moro. Og så skal vi se. Nå skal jeg bare se over lista mi over hva jeg har spilt. Hva jeg faktisk har spilt denne uka her. Det siste jeg kan ta opp da. Jeg regner med at noen av dere kommer til å snakke om noen av de andre. Men vi har jo satt oss ned sammen og spilt Lethal Company. Ja, det er jo et spill vi alle tre har spilt sammen. Da var så festlig da. Jeg fikk ikke med meg i første runden dere hadde, men jeg har sett The Memes. Og det var utrolig gøy å få være med selv på siste runde. Nå er jeg litt ganske lei meg også for at ikke vi fikk spilt det i fjor. Også det kom jo ut midt mens vi var i oppkjøringen til kontrollsett og ferdiggjøring og sånt. Ja, det er så lenge siden, ja. Ja, jeg mener å huske det, men uansett, jeg husker at jeg drev og master på dere for at vi burde spille sammen, for jeg hadde sett masse kule klipp av det, og det så veldig gøy ut. Jeg tror, hvis jeg hadde spilt i fjor, eller hvis vi hadde spilt i fjor sammen, så hadde det vært høyt oppe på topplista mi for i fjor også. For en latterlig, morsom, herlig, nydelig, kul opplevelse, altså. Det er så mange ting som kan dukke opp og skape festlige situasjoner. Ja, det er helt sånn briljant party-spilldesign på en måte, hvor det er skummelt og det er trykkende og det er vanskelig, men på en sånn måte som gjør det gøy å spille med venner, og det føles veldig sånn finregissert for å oppnå nøyaktig det. Mm. Det at du har alle de der lydfilterne og lydeffektene underveis, på at hvis du dør mens du snakker med noen i walkie-talkie, så kommer den der høye lyden, og så bare static fra walkie-talkien, for eksempel. Mm. Ja. Alle de tingene som du har sett på film, de skjer, liksom. Ja, det er proximity-chatten som gjør mye av humoren her, altså. Mm. At du kan bare snakke med hverandre når du er i nærheten av hverandre, eller via walkie-talkie, da. Det er sånn, hvis det plutselig blir stille fra noe, så bare vet du, da er de devet, da. Da sitter de i sin egen lille lobby og venter på at resten skal dø, ikke sant? Mm. Og når vi hele gjengen ramlet i vannet, og prøvde å rope til hverandre, så hørte du bare sånn blubbelyder, ikke sant? Ja!
Det er dritbra. Ja. Dette er også en så god idé, så utrolig godt gjennomført. Også det er en sånn slapstick-generator som bare produserer gøy på løpende bånd. I tillegg til at det er et gjennomtenkt og bra spill. Også du skal jo reise rundt på forskjellige måneder og finne gjenstander som du kan selge til The Company. Og så får du gradvis liksom større og større krav da, til inntjening. Om å være ute lengre og gå til litt farligere planeter og sånne ting. Ja, dette her var kjempegøy også. Det var ordentlig morsomt. Fy fader. Det som også er fint med at Little Combat var så... Little Company var så festlig, er det at det har gitt oss mange kule klipp. Og noen av disse her er allerede ute på både Instagram og vår TikTok-konto! Helt ny TikTok-konto også, Level Up Nord på TikTok også. Mm-hmm. Nå, vi har nok, bare fra de der to Lethal Company-streamene vi hadde, så tror jeg vi kan fore den et år med kule klipp. Det blir en Lethal Company-TikTok, ja. Nei, da blir det forskjellig. Det blir litt gamle klipp der, noen classics, og litt nyere ting kommer da, så følg med der. Mm. Mitt favorittklipp fra Little Company, det var den forrige streamen. Når Frida kommer inn, og Runen glemmer å lukke døra, og så plutselig så bare ser jeg Frida flyr i alle kanter fra et eller annet monster som har spist opp inni skipet. Yes. Det er noe av det sykeste jeg har sett i et spill noen gang. Ja, det var helt, det er veldig morsomt. Helt kofo. Det er veldig morsomt. Og for dere som ikke har TikTok og tenker, gud, går jeg glipp av noe? Ja, da. Vi får disse klippene her, disse nye klippene, det kommer på YouTube Shorts i tillegg. Skal vi ta og fortsette litt? Yes. Rune, hva har du spilt i det siste? Altså, jeg har en veldig lang liste her da. Jeg kan prøve å gå kjapt gjennom jeg også. Jeg har lyst til å nevne først at under streamen så spilte jo Andreas og jeg også Skull and Bones, som jo ble lansert mens vi hadde ukestream. Jeg tenkte at det er en god anledning til å se hva dette er for noe. Dette er jo et spill som har blitt utsatt veldig mange ganger. Det har vært mye snakk om at det har vært litt sånn uroligheter på teamet. Det har vært et par beta-perioder hvor de som har vært med ikke har vært så veldig fornøyde. Og da blir man jo fryktelig spent da, på hvor bra det er til lansering. Nå er det ute, det er lansert, og det er ikke veldig bra. Nei. Mitt første inntrykk. Jeg får understreke at det er et første inntrykk. Vi har bare spilt noen få timer. Og det bygger seg på samme måte som alle disse survival-spillene gjør. Det er litt den samme starten som både Palworld og Enshrouded og Minecraft og andre spill jeg skal nevne senere også har da. Du starter smått, og så er på en måte endgamet, målet ditt er jo å få den største og beste sjørøverskuta. Du kan se den, du kan se omrisset av den, bare vet at du må gjennom alle de andre skipene før du kommer dit. Så her er på en måte gleden rundt det å være sjørøver er knyttet til det da, at du oppgraderer skipet ditt, du må finne de materialene og gjøre de oppdragene som skal til for å få til det. Først og fremst så mener jeg at dette er en misset mulighet til å lage det ultimate sjørøverspillet. Det er en konkurrent der som heter Sea of Thieves, som jo riktig nok er litt mer sånn humorbasert. Men hvor du kan gå på skattejakt, og du kan gjøre masse greier, masse sosiale ting. Du kan være flere på samme skute og dele opplevelsene der. I Skull & Bones så kan du kan ikke dykke, du kan ikke liksom gå ut på strenden og grave opp skatter. Alle boarding i kamper av fiendeskip er en cutscene, som er den samme cutscene hver gang liksom. Og det er så mye som ikke er her som jeg føler burde vært her da, hvis det skulle være det spillet som på en måte ble lovet i starten. Kanskje de tok ut for mye av Black Flag, at de kanskje burde beholdt flere av elementene fra Black Flag i spillet? Ja, det kan hende altså. Jeg vet ikke om... Jeg har ingen lyst til å fortsette med spillet. Det kan at jeg skal spille det til, fordi jeg er litt nysgjerrig da, på om det åpner seg opp litt mer etter hvert. Men jeg har smugkikket litt på litt feedback her og der, på sosiale medier og folk jeg følger og sånt. Og det, du må grave ganske hardt og lenge for å finne noen som er veldig positive til Skull & Bones. Det beste jeg har sett er folk som er lunkne. Det er, altså, dette har jo vært en ganske trøblete utvikling, virker det som, for det har jo blitt utsatt og utsatt og utsatt. Og noen tidspunkt så kan det bety at det bare tar tid, og så kommer det ut og ser det knallbra. Tunic, for eksempel, eller Pikmin 4, eller ja, for den tok jo en evighet. Og så kommer det ut, og så er det bra. Så har de bare måtte tatt noen valg underveis, og så har de tatt rett valg, og så går det bra. Men det virker som at her har det kanskje vært litt mer trøbbel, da.
Jeg sliter med å finne noen gode, gode argumenter for å spille dette spillet, når det finnes så mange bra survival-spill der ute, og så mange bra Games as a Service-spill også, hvor man har det gøy, og det er bedre co-op, og det er bedre samarbeidsmuligheter, og det er flere muligheter til å bygge baser og gjøre spillet til ditt eget. Da. Jeg finner liksom ikke noen gode salgspoenger for det spillet her, egentlig, med mindre du bare synes det er gøy å være sjørøver og ha et skip hvor du skyter med kanoner. Det er jo noen av de også, kanskje. Ja, men, det er mye sånn pirat-fantasies der ute. Ja. Så da kan det hende at spillet appellerer mer. Jeg kommer litt tilbake til Skull & Bones i nyhetsspalten også, fordi det er et par momenter der, men før jeg går videre til neste spill, så har jeg også bare lyst til å si at lanseringen her var farlig nærme en svindel også. Hvor de i oppkjøringen frem til lansering på PlayStation 5 kostet altså Skull & Bones Standard Edition 940 kroner eller noe sånt. Etter at jeg hadde kjøpt det, så oppdaget jeg at på PC så var det 8 timers gratis prøveperiode. Og etter det igjen så introduserte de det samme på PlayStation 5. Hvor du kunne da i stedet for å betale 940 kroner velge en 8 timers gratis prøveperiode den første helgen. Og det er... Det er en sånn der taktikk som du ser gjerne med sånne veldig, veldig attraktive deluxe editions og sånne ting før lansering, at du får 3 dagers tidligere tilgang til spillet, at du får litt sånn ekstra stash og sånne ting. Det er gjerne før anmeldelsen er ute, og før folk vet om det er bra eller ikke, ikke sant? Og det, jeg føler meg svindlet fra 1000 kroner, nesten 1000 kroner, og det er ikke en god følelse, altså. Det, mye penger. Nei, det her kan fort bli sånn der class action lås ut i USA, tenker jeg nå. Hvis men, folk samler seg og bare... Men det er fordi den prøveperioden kom etter at folk allerede hadde kjøpt det? Ja, ja, den var ikke tilgjengelig. Det var ingen informasjon om at den skulle komme da jeg brukte mine 940 kroner på å kjøpe dette spillet. Så, og det er ikke greit. Det er ikke det. Nei. Kan jeg ta en kjapp bare innstikker der? Ja. Fordi vi spilte jo så å si bare veldig bra spill under hele streaming-uka. Oh, yes. Men det var jo 2 unntak, kanskje. Det ene var jo da Skull & Bones, og det andre var Silent Hill The Short Message. Ja, det er sant. Og det, jeg tenkte liksom, ok, nå skal jeg prøve å være litt tøff og gi folk av det vi har og spille et skummelt spill på stream. Og det var litt nedtur, for det var jo bare dårlig. Jeg trodde det var bra. Nei, det er ikke så bra, altså. Nei. Det hadde vært en bedre stream hvis spillet var bra. Ja, det hadde det. Og det er sånn, jeg kan strekke meg til å spille et skummelt spill hvis det er skikkelig bra, sånn Alan Wake og sånn. Men dette her var ikke bra engang, liksom. Mm. Det var jo gratis, jeg kan ikke klage for mye, men det var liksom et sånt forsøk på å ta opp veldig tidsaktuelle temaer, sånn som nettmobbing og det der sosiale mediepresse og liksom sosial valuta, som er det å få likes og kommentarer på ting og sånn. Og alt det er ting jeg liksom, det er ting jeg bryr meg om, det er ting jeg er engasjert i og ting jeg vil se tatt opp i historien jeg opplever da. Mm. Men så var det for dårlig. Det var liksom, og da blir jeg ekstra irritert, fordi når det er noe jeg bryr meg om, så blir jeg mer sånn investert i at det skal være bra. Ja. Men så ble det for platt, og for sånn cartoony, og måten det skildret mobbing på, var sånn der, bare sånn der, bare sånn generisk sånn, oh, you're a freak, you're a freak, bad things happen because of you. Og det var liksom, mobbing går dypere enn det da. Det ja. Føltes som en sånn der, litt sånn uærlig fremstilling av, litt sånn naiv, ja. En dum fremstilling av noe som jeg synes er viktig. Så jeg fikk en litt sånn der vond bismak av den demoen dessverre, eller det spillet. Ja, nei, det så ikke bra ut. Det var litt vondt å se på det spillet, rett og slett. Det var ikke veldig bra, dessverre. Alt det andre vi spilte på stream, det koste jeg meg med. Ja, dette spillet her for eksempel, Deep Rock Galactic Survivor. Ja. Dette er jo et danskutviklet spill, altså Deep Rock Galactic har vi jo spillet på stream før, men dette er jo en avart, en utvidelse av konseptet. Ja, hvor, også Vampire Survivor, det er en sånn type spill. Autoshooter, tror jeg dere kaller det. Du trenger ikke å trykke på noe for å skyte, men du oppgraderer jo våpen og reload-hastighet og alt mulig rart etter hvert, og blir kraftigere og kraftigere, og det er sånne horder av fiender som kommer mot deg hele tiden. Mm-hmm. Det likte jeg kjempegodt. Det var ordentlig gøy å spille, og ga meg egentlig... Jeg likte Vampire Survivor også, men ble liksom ikke hooked på det. Her var det liksom akkurat over en eller annen grense for meg også da. Den traff liksom gledessenter i hjernen
hakket bedre enn det Vampire Survivor gjorde for meg, og dermed så kan det fort bli en sånn tidstyv også, som jeg kan bruke masse på. Jeg så det var flere som var og så på at jeg spilte Survivor, som senere under streamen kunne melde at de nå hadde 20 timer. De klarte ikke å slutte. Og det var samme dag eller noe sånt. Eller det var samme dag var det ikke, men det var dagen etter eller noe sånt. Så de hadde bare spilt Deep Rock fra du begynte å spille det til da. Ikke sant? Det er litt gøy. Ja, konseptet her er at du da skal ned i sånne miner, og så skal du løse forskjellige oppgaver. Grupe. Gruver. Miner er noe annet. Ja. Miner er noe helt annet. Det var en kjapp oversettelse fra engelsk der. Og komme deg ut da, innen tidsfristen. Så det er litt sånn extraction-opplegg i det også. Jeg synes det var kjempegøy også. Det er early access. Det jeg spilte av det virker ganske ferdig. Jeg tror det som ikke er lagt til er en del egne characters og klasser som det kan være. Og sikkert en del gruver. Områder, biomes, som kommer senere da. Litt sånn klassisk early access-spill. Apropos det da, Lethal Company er jo også early access. Det som er litt interessant er at utvikleren der, det er en fyr liksom, jeg tror han er fra Nederland eller noe sånt. Han sier at det aldri kommer til å komme ut av early access, og han anser seg som ferdig med spillet. Ja. Så det er på en måte litt... Dette synes jeg det er litt interessant å snakke om også. Fordi vi har jo liksom policy om at ikke vi skal gi en score til spill som ikke er ferdige. Mm. Så vi har jo unnlatt å anmelde ganske mange spill da, som har vært svære fenomener. Valheim for eksempel, fortsatt ikke ut av early access. Det er massevis av de spillene som bare fortsetter å være i early access, og som aldri egentlig kommer i gang med en 1.0-lansering. Men hvis du anser deg som ferdig med spillet, hvorfor da lanserer de early access? Det skjønte jeg ikke. Jeg vil tippe at her er det en case av at det ble større enn han hadde sett for seg. Ja, kanskje. Og tenkte at jeg må sikkert ha mer ting for at det skal bli populært. Men jeg kan gjøre det til early access, og så kan jeg fortsette. Og så tok det av, og så innså han, oi, ja, shit, det kan være at folk bare elsker spillet, for da det er akkurat nå. Jeg trenger ikke gjøre noe mer med det, nødvendigvis. Men kan du ikke da bare... flippe en switch og si at det er ferdig? På en jo. Måte? Ja, altså tingen er jo at early access signaliserer jo også at her kan du møte på bugs og feil og mangler og ting som ikke er helt ferdig enda, ferdigutviklet, og det er det nok en del av i Lethal Company også. Mm. Og hjernen min i hvert fall da, når jeg vet at det er et early access-spill og jeg møter på den type ting, jeg blir ikke sur, jeg setter meg ikke ned på forumer og sender hatmeldinger til utvikleren, som jeg pleier å gjøre da. Ja, så sender jeg mye hatmeldinger jeg har fått med meg. Drapsrusler og sånn. Ja. Nei, men jeg tror det handler om psykologi da, at man aksepterer flere av den type feil, og i tilfelle Lethal Company så ødelegger du jo ikke noe av det spillopplevelsen i hele tatt. Kanskje i noen tilfeller snarere tvert imot, det er sånn, it's not a bug, it's a feature type ting. Mm. Så jeg tror det har litt med det å gjøre da. Jeg tror sertifiseringsprosessen også hos Steam er annerledes og hardere hvis du skal lansere det som en 1.0-utgivelse, ikke et early access-spill. Ok. Så det har nok kanskje noe med det å gjøre. Men jeg tror da at Deep Rock Galactic Survivor nok vil få ganske mye nytt til en 1.0-lansering, og da skal jeg være der. Dette er et sånt spill jeg har lyst til å tilbringe mer tid med. Det samme gjelder jo et annet early access-spill som kom ut, og som vi også streamet. Det var helt på tampen, den siste dagen av ukestreamet vår, så kom jo Nightingale i early access. Ja. Nok et survival-spill. Starter på akkurat samme måte som alle de. Du skal lære deg enkel crafting og de enkle mekanikkene, bygge en liten base, og så åpner spillet seg litt opp da. Mm. Så vi har jo bare dyppet tåa i det. Ja, vi har bare spilt den delen som... starter helt likt som alle de andre, på en måte. Ja. At du plukker opp steiner og litt tre fra bakken og slår noen trær, og så er du i mål. Mm. Men vi har bygd en base, vi utforsket litt, og har jo skjønt såpass som at du kommer til å låse opp portaler til å reise til forskjellige typer områder, helt forskjellige planeter, eller dimensjoner, kanskje. Så det har jo noe unikt ved seg. Ja, så tingen er at du vil nok sannsynligvis ende opp med å bygge, finne deg en verden. Her trives jeg liksom, dette synes jeg er kult, her har jeg lyst til å ha basen min, og så bygger du basen, og så kan du lage slott og palasser og alt mulig rart, og sette noen ganske kule ting som folk har laget i det spillet i videoer og sånt. Og så har du en portal der, som du setter på forskjellige kort, da, som åpner da, den portalen til forskjellige dimensjoner, andre planeter, og så videre. Og den biten av det synes jeg er veldig kul altså. De har jo sagt tidligere at noen av disse områdene vil jo være veldig fredfulle,
Ikke noe Predators, så bare kos, liksom, du hygger deg, og det, du skal bare samle materialer og sånt, mens andre vil være livsfarlige, da. Jeg, konseptuelt, så liker jeg Nightingale veldig godt. Jeg tror det kan bli et veldig, veldig bra spill. Det var også et veldig hyggelig, men om litt sånn frustrerende da, gjensyn med Tomb Raider 2 i tilfelle streamen. Vi tok en poll på hva jeg skulle starte med, om det var eneren eller toeren. Burde ha startet på eneren. Jeg tror det hadde gitt et større sånn nostalgibombe da, enn å begynne på toeren. Jeg synes toeren var ganske frustrerende i starten. Jeg satte meg ned og spilte Tomb Raider 1 Remastered etterpå, senere. Og det var kjempekos. Jeg husket mye mer av det, og det var koseligere introduksjon da. Koseligere gjensyn, rett og slett, med Lara Croft. Det er uansett veldig, veldig ålreit at de tre spillene nå er ute igjen. Og det er... Det treffer right in the feels hos veldig mange som har på en måte vokst litt opp med Tomb Raider og blitt glad i spillet gjennom Tomb Raider og har et forhold til Lara Croft og eventyren hennes. Jeg har hørt litt ymse om det nye kontrollsystemet. Ja, det er ikke spesielt godt. Jeg reverserte jo tilbake til det originale kontrollsystemet. Åja, the tank controls. Ja, da må du bare lære opp hjernen din til at det er sånn det skal spilles, og det kom bemerkelsesverdig fort tilbake. Det var jo sånn jeg spilte det før. Så da var det ikke snakk om å bruke noen styrespaker til å bevege Lara Croft. Da brukte du piltastene på det analoge greiene der, liksom. Så ja. Jeg har også spilt 1-0. Det kom da, 1-0. Det kom en demo da først, og nå er det ute. Balatro, som er et poker roguelite, etter en deckbuilder, hvor du spiller da poker mot en ikke... også en motstander av et eller annet slag. Du ser ikke noen motstander, men du spiller mot en motstander. Du skal lage da pokerhender, og så har du masse sånn kort som buffer og debuffer, og gir multipliers og så videre. Så må du være litt taktisk da, for å komme det så langt som mulig. Det også likte jeg kjempegodt. Det er veldig bra. Jeg har bare spilt 2-3 timer all nå. Typisk en sånn spill som kan bli litt sånn tidrøyte greie, at man setter seg ned med litt kul musikk, eller en podcast, bare spille litt poker med noe tatt på en måte. Likte det kjempegodt. Jeg har også begynt på God of War Ragnarok Valhalla ja, på stream. Det var forbausende lite lore der, men ellers et veldig bra spill. Det var bare noe babling, var ikke det? Bare noe babling. Ja. Neida, jeg ble litt forstyrret at vi satt på stream og spilte det. Jeg spilte det mer etterpå. Tok et par timer til off-stream. Og da koste jeg meg skikkelig med det. Da fikk jeg se hvem det var som hadde invitert meg til Valhalla. Jeg fikk slåss mot den personen. Jeg fikk se ting utvide seg og bli mer enn det virket som først. Da. Så dette her var en ganske kul opplevelse også. Ja, dette her ble jo... Sorry? Nei, jeg skulle til å si at det er jo en av utfordringene av og til med å spille ting på stream. Og det er jo også en av grunnene til at vi ikke alltid... siden en del som spør oss hvorfor vi ikke bare spiller mer spill på stream. Og dette er sånne ting som dette her, hvis det er mye historie, mye ting du er nødt til å følge med på å lese, så er det en av tingene, rett og slett. Ja, å synke litt inn i det på en måte, ja. Det gjør man ikke hvis man sitter og følger med på chatten hele tiden og svarer på spørsmål, og du har 2-3 andre kollegaer som bare sitter og prater om hva de spiste til middag og sånt på øret. Ja. Ja, du drives litt mellom tre verdener når du streamer. Ja, ja, du gjør det. Men det var kjempebra, det var kjempebra. Og så til slutt så vil jeg også bare nevne, fordi det spillet har også hatt en ganske sånn trøblete lansering, men jeg tror det er på tide å friskmelde da. Warhammer 40K Darktide, som vi da fikk spilt i co-op, Svens og Andreas og meg, og så fikk vi med oss en fra chatten som fjerde mann, og gjorde litt vei i vellinga på det. Jeg synes det var dritkult. Det er på en måte litt som om du... spiller Diablo, eller en sånn type spill, eller Warhammer kan jeg jo si her da. Ja. Ikke sant? Men du er på gulvet. Du styrer en karakter som er i en campaign, og det er bare masse monster og slakt og gør og kroppsdeler som flyr og sånt. I litt sånn skittende, kule, industrielle fantasy-miljøer. Jeg synes det var fett. Det var kjempekult. Så det også kunne jeg tenkt meg å spille mer også. Herregud, så mye bra spill vi spilte oss gjennom den streamen, og ting som bare var... fett å spille og fett å se på. Sånn kos liksom. Det bare boblet over av kos hele tiden. Mm. Og kroppsdeler da. Og kroppsdeler også. Kroppsdeler også. Ja.
Jeg har lyst til å ta opp et par spill selv, hvis det er greit. Mm-hmm. Ja, ja, ja. En av at jeg fikk jo testet Vemba, fikk jo spilt da, fra start til slutt. Og da har jo du snakket om før, Rune, dette spillet der du spiller som indiske immigranter til Kanada, og får sett på deres utfordringer med å beholde på kultur og videreføre kulturen sin til, unger som har lyst til å passe inn. Og da blir det en utrolig sterk opplevelse, ikke bare fordi at spillet er veldig bra i seg selv, men da vil jeg si det var absolutt et spill som var bra å spille på stream, ja. Fordi vi fikk så mye input fra folk som har vært gjennom lignende situasjoner, både i chatten og vår egen Tanja, som fortalte mye om hvordan det har vært for henne og vokse opp med en mor fra Thailand. Mm. Og da var så... altså, noen av historiene her er jo trist. Det er jo ikke så lett for alle å bli dratt mellom to verdener på den måten. Men det var utrolig sterkt og veldig fint å ta en del i denne settingen med så mange. Mm. Så det var egentlig veldig, veldig... Det ble en veldig fin stream. Mm. Ja, altså, den der med... Men det å rives mellom to verdener, og kanskje først og fremst det å på en måte bli eldre og kanskje innse at man har dratt det for langt, eller at man begynner å få litt sånn dårlig samvittighet, kanskje fordi man ikke har vært mer imøtekommende for foreldrenes kultur og hva de synes er viktig og sånt, at man har vært med på å bygge opp en vegg da, så man da blir interessert i å bygge ned igjen og møte hverandre et sted på midten da. Jeg tror det er mange som kjenner den. For eksempel mine barn, liksom, de begynner nå endelig da å akseptere pølse i vaffel. Det har tatt litt lang tid, men... Ja, jeg skjønner at det er tungt. Beklager at jeg tuller litt med det også. Det er seriøse temaer. Men. Ja, det går helt fint. Det har vært forfriskende tilskudd der. Ja. Men jeg ble skikkelig imponert. Jeg hadde jo ikke spilt Venba da jeg så du spilte, Frida. Mm. Jeg ble skikkelig imponert over hvor mye det spillet klarte å gjøre med ganske lite. Ja. For det var bare noen få matretter, og det var bare noen få cutscenes, liksom. Det var ikke et langt spill, eller det var ikke mye dialog, det var ikke noe sånt. Men måten det klarte å liksom instantly få deg til å skjønne perspektivet til alle karakterene på en gang, ja. Mm. Det var skikkelig imponerende. Og det er bare Goofy Movie som gjør det like bra. det er Venba og Goofy Movie, altså. Ja, ja. Mm. Men for meg også så var det sånn, det å sitte og se på deg spille det, med input fra chatten og fra Tanja, da. Mm. Det var den beste måten å spille det, å få med seg det spillet på for meg. Jeg var nærmere til å begynne å grine mens du spilte Venba enn da jeg spilte Before You Rise, faktisk, på grunn av hele den der greia rundt spillet. Da. Jeg synes det var kjempe-overleit. Angående grining, så vil jeg bare ta på meg et highlight til, fordi at jeg grein under Before You Rise, og alle grein under Jackbox Party Pack som siste avslutning på streamen, for da var jo bare galskap. Da var jo jeg og Svensen knakk fullstendig på et tidspunkt. Ja, jeg også satt og grein i 20 minutter, tror jeg. Ja, det var jo helt... En ting var overtrøtte deluxe, men jeg var altså så sliten etterpå. Bare fordi at vi bare satt og lo, og jeg så at chatten, og det var flere som skrev at de var bare helt... kaka etter å ha ledd så mye. Så hvis ikke dere fikk med dere Jackbox Party Pack-streamen vi hadde helt på slutten av kvelden, onsdag kveld, ta en kikk der altså. Mm. Det var da først Quiplash, som er det der hvor du skriver kort, så skal man bestemme hvilke kort som er morsomst. Mm. Og så var det Job, hvor vi skulle sette sammen setninger basert på hverandres ord. Ja. Som var, jeg tror det var da vi knakk mest. Ja, det var tomt for hest der å reite jo. Ja, tomt for, det stemmer. Ja. Da begynte også, der, og så var det job rett etterpå, og da, ja. Da klarte vi ikke. Nei. Og så avslutta vi med t-skjorter, da. Så det var en fin one-bow-combo av minigames. Mm. Her kommer nyheter med Rune Fjellosen, og han har ikke hår. Jeg tenkte det var greit å begynne med Helldivers 2 denne uka her. Dette spillet ble jo lansert for veldig kort tid siden, og har på rekordtid blitt et sånn her fenomen som egentlig vi bare ser nå kommer fra sånne early access svenske utviklere som har laget et fett nytt konsept som alle bare digger. Det er litt mange svensker, altså, det er det. Ja, Sony er jo ute og sier at dette er den største suksessen de har hatt på PC. Det er Sony som er publisher for det spillet her, og det ble simultan publisert på PC og PlayStation 5. Større enn The Last of Us, større enn God of War, og har nå
over 400 000, det nærmer seg 500 000 samtidige spillere på Steam. Det er ganske vilt, rett og slett, hvor stort det spillet har blitt på så kort tid. Vår egen Andreas har anmeldt dette spillet med en kongelig, nydelig anmeldelse. Mm-hmm. For å snakke på dialekt. Jeg håper ingen ble fornærmet over det, men det er i hvert fall veldig beskrivende for spillet. Ja, det er jo hans egen tidligere dialekt. Ja. Ok, ja, da er det innenfor. Yes. Da kan han ikke bli tatt for noen kulturell appropriasjon eller noe sånt. Nei, no way, Joseph. Ja, ikke sant. Men det jeg synes er litt interessant her da, er jo at dette spillet ble lansert og ble en kjempesuksess. Det er et Games as a Service-spill, altså et live service-spill. Det er en extraction shooter. Riktig nok ikke et survival-spill, men den modellen der, prismodellen og inntektsmodellen, er den samme som både Suicide Squad og Skull & Bones har. Altså, det er meningen at man skal spille disse spillene over veldig lang tid. Det skal komme masse nytt innhold, det er masse mikrotransaksjoner, det er kosmetikk, kommer nye greier hele tiden. Og det er nesten sånn spektakulært å se hvor mye da, Suicide Squad og Skull & Bones feiler satt opp mot Helldivers 2. Og det som er litt spennende nå er at hvis du ser på alle de spillene som virkelig, virkelig gjorde det bra i fjor, da, så er det noe felles. Og det er at teamene bak, det virker ikke som om de er der for å tjene penger. Også de er der for å lage noe som er fett, noe som er gøy å spille, noe som tar litt sjanser, er litt risiko, også ikke redde for å ta risiko, ikke redde for å overraske spillerne og dra ting i nye retninger. Mens de som er for safe, og de hvor man kan liksom, man kan skimte de dresskledde mennene i bakgrunnen, de havarerer. Og det er en jeg tror vi er vel litt sånn der vannskille i spillmediet akkurat nå, på akkurat det. Jeg tror det skal sjukt mye til å overbevise spillere om å gi deg alle pengene sine, med mindre de føler seg 100% sikre på at dette er kommet fra riktig sted. Og med mindre de tar litt risiko og leverer innhold som du kanskje ikke forventer å få, eller som gjør ting annerledes enn andre spill, og som skiller seg ut, og som har en identitet som er knyttet til at spillerne skal ha det gøy, ikke at her skal noen bak tjene masse penger. Det var interessant også å se Larian Studios ta imot prisen for Game of the Year på DICE Awards, som er utviklerne selv da, som kårer fjorårets beste spillopplevelser innenfor masse kategorier. Og da trakk de fram nettopp det. De sa da fra scenen at hvis man fokuserer på å pushe grenser og lage noe man selv synes er gøy og interessant, dette er ikke direkte sitat, jeg har skrevet det litt om, er det den beste formelen for suksess på sikt. Og jeg tror det er så riktig. Og her sitter det nå, garantert, flere titals teams i ferd med å lage spill, og skjelver i buksene altså. Fordi dette markedet har blitt mye skummelere å lansere spill i enn det var. Når man har sånne ting som Helldivers. Det er jo også litt det samme problemet som da alle skulle kopiere World of Warcraft, at folk har bare tid til ett World of Warcraft. Ja, det er litt sånn. På samme måte som folk har bare tid til ett game as a service. Mm. Det er ikke mange av de du kan presse inn i livet ditt, og hvis alle vennene dine spiller et spill, så spiller du også det spillet. Ja, det er mye sant i det også. Jeg tror samtidig at dette er en litt sånn generell, et varsko til hele bransjen, om at man ikke må være for safe, at ikke man må være for kalkulerte på inntjeningsmodeller og sånne ting, at det er ikke der de suksessene kommer fra. Jeg tror suksesskriteriet nå er i ferd med å skifte veldig over til at det skal være unikt og annerledes og nyskapende og levere noe som er bare gøy å spille, liksom. Det er, jeg tror det også. Og det er nok ikke den siste gangen vi har sett sånne fire dobbelt A-spill feile. Kanskje fordi de har litt feil utgangspunkt, rett og slett. Mm. Så det blir spennende å følge med på videre, synes jeg også. Vi fikk jo også nå, og det streamet vi også mens det pågikk, en podcast fra Xbox, hvor de snakket om The Future of Xbox. Den podcasten, den var jo litt et resultat av at ryktene begynte veldig å gå på disse da Xbox-spillene som skulle komme ut på andre plattformer. Og kommer Microsoft til å gi opp konsoler nå? Har de laget sin siste konsol? Blir det bare en sånn streaming- og abonnementstjeneste
Kommer det ut på kommer Game Pass på Xbox, det er på PlayStation. Masse spekulasjoner da, og da satte de seg ned for å på en måte begrave noen av de, men være litt konkrete på hva de faktisk mener da. Og det første er jo at det, ja, det kommer da fire Xbox-spill på andre plattformer nå i våres. Det første av de er Grounded, som er ute når som kommer, skal vi se. Det første er Pentiment, som blir lansert i dag, da, 22. februar, på PS4, PS5 og Switch. Mm, et kongespill. Ja, det er nydelig altså. Det er kjempebra. Det er faktisk, ville jeg gitt det 10 av 10. Jeg ga det jo Ternica 6 i VG. Elsker det spillet. 19. mars kommer Hi-Fi Rush, kun på PS5. Der kom det noen rykter så jeg i dag om at det er under utvikling til Switch 2. Oi, oi, oi. Som vi kommer tilbake til. Den, 16. april, Grounded til PS4, PS5 og Switch. Og da 30. april, kanskje rosinen i pølsa, Sea of Thieves til PlayStation 5. Sa du? Nei, du sa ikke Grounded to ganger. Jeg bare er blandet. Ja. Det er med. Men ja, det er da Pentiment, Hi-Fi Rush, Grounded og Sea of Thieves. Riktig, det var de fire. Ja. Mm. Dette er jo en del av en ny strategi da, for Xbox og Microsoft, som da Phil Spencer snakket litt om i den podcasten. Og det er delvis basert på at antall nye abonnenter til Game Pass er i ferd med å stagnere litt. De begynner å nå et lite platå der, og de må se for seg nye måter å tjene penger på og få inntekter til å utvikle disse spillene og sånt også. Og så passer det også veldig godt med deres generelle filosofi om at Xbox er ikke en boks, også en fysisk boks, det er en tjeneste som skal være tilgjengelig på alle skjermer. Han sa jo samtidig da, at de ikke har gitt opp hardware-businessen. Det er fortsatt viktig for Microsoft, sa Phil Spencer og de andre som var der, og forsikret om at hardware fortsatt er på vei. De teaser også at det vil bli avduket neste generasjon Xbox før jul. Det er jo heller ikke utelukket at de kanskje kommer med en håndholdt konsol, enda i hvert fall. Hverken confirmed eller denied. Nei, det er også murrer det mye rykter, ser jeg. Mm-hmm. Mm. Det er en liten sånn, kanskje en sånn Steam Deck-aktig greie. Det kan godt tenkes det også. Jeg blir ikke overrasket hvis de lanserer en håndholdt maskin. Jeg tror liksom grunnbudskapet til Spencer var nok at han mener da, og Microsoft mener, at eksklusive spill vil bli en mindre og mindre del av spillmarkedet de neste 5-10 årene, var det han, perspektivet han hadde på det. Og at de derfor ikke så noe problem med å begynne å lansere da, Xbox-spill på andre plattformer også, der det er naturlig. Nå er det mange som spekulerer rundt for eksempel Starfield og en del andre, Forza, Halo og så videre. Jeg tipper at de nå ser hvordan dette går, og så vil det komme flere. Det er jeg nesten helt sikker på. Mm. Og det er jo noe av det samme du ser med Sony. Ikke at de slipper spill på Xbox, men de har jo gitt ut en del spill på PC. Mm. Sånn som Horizon 1 når Horizon 2 kom, for eksempel. Ja. Det er jo sikkert også en strategi for å nå ut et større publikum, som da kanskje etter hvert kjøper en Xbox for å spille nye spill. Nettopp. Vi hadde også en Nintendo Partner Direct i uka som gikk. Det mest spennende der er jo lanseringsdata på snusmumrikken. Ja, kommer snart. Eller snøfken, som det heter på engelsk. 7. mars. 7. mars, det er jo par uker til bare. Par uker til. Jeg gleder meg veldig til å spille det. Jeg tror det er bestemt at jeg skal anmelde det for NRK. Vi får finne ut hvem som skal anmelde for oss, men dette kan bli en veldig, veldig spennende norsk utgivelse også. Mumietrollet er kjempesvært internasjonalt, og dette har potensial, og det ser bra ut. Veldig. Det ble også avduket et helt nytt Super Monkey Ball-spill. Ja. Super Monkey Ball Banana Rumble. Banana Rumble. Det er kjempegøy. Jeg er så giret på dette her, fordi jeg har alltid vært veldig glad i Super Monkey Ball-spillet, siden jeg spilte det på GameCube for mange, mange år siden. Og det var jo en slags nyutgivelse av mange av de barnene fra første og andre spillet som jeg spilte på stream. Banana Mania. Og dette her skal jo være helt nyttet. Og det er en god stund, tror jeg, med at et helt nytt Monkey Ball til en stor konsol. Det var mye håndholdt og sånt, men til big. Så jeg er kjempegira. Da gleder jeg meg masse til å spille.
Ja, det skal ha over 200 brett. Over 200 brett. Det har en egen online multiplayer for 16 spillere, a la Fall Guys. Mm-hmm. Du skal overkomme hinder, og så er det Last Man Standing-type gameplay. Mm-hmm. Og så har det også en egen co-op adventure mode, og det lanseres 25. juni. Ja, da er et problem. Og da kunne ikke de vite, for dette var jo vist en time før Elden Ring Shadow of the Earth Tree. Mm. Hjelp. Pluss at alltid anmeldelser på sommeren er litt vanskelig. Men jeg har tenkt å spille det i hvert fall. Det har jeg. De som ikke er gamle nok til å spille Elden Ring, er nok til å kose seg med Super Monkey Ball. Ja. Hvis kan du bruke det til å stresse ned etter Elden Ring? Ja, det er en god idé. Mm. Det er en god idé. Mm. Kan kombospille de. Yes. Ja, for det er jo ikke stressende i det hele tatt. Nei, det er jo bare chill. Eller, hvis dere bare hører på her, Sega, hvis dere bare sender det litt tidlig. Ja. Hvis jeg bare får det i god tid, så er ikke det et problem. At du tar tid til å runde før 21. liksom? Jep. Yes. Det ble også avduket et nytt Endless Ocean. Det heter Endless Ocean Luminous. Det kommer 2. mai. Og det vil ha multiplayer for inntil 30 spillere. Det var helt sykt å se alle de folka med dykkeutstyr under havet der. Dette er jo et spill som bare foregår under vann. Det er en oppfølger til et var det også et GameCube-spill? Jeg tror det forrige var på GameCube, jeg er ikke helt sikker. Nei, jeg husker ikke helt når det forekom heller. Men dette er jo sånn der exploration-spill. Det er jo ikke så veldig mye farer og sånt. Du skal kartlegge sjøen. Med en blanding av ekte fiskearter og dyrearter, og mer mytiske fabeldyr og sånne ting. Eller fabelfisk. Ja. Det kommer også en remake av det aller første Monster Hunter-spillet, Monster Hunter Stories, til Switch, PS4 og PC til sommeren. Ja, det er ikke det første Monster Hunter-spillet, men det første Monster Hunter Stories. Da skjønner jeg sammenhengen. Så det er et spill som kom på 3DS, tror jeg. Ja, i 2016. Ja, stemmer. Mm. Er du gira på det, Karl? Ikke veldig, må jeg innrømme. Nei. Jeg synes den hovedserien Monster Hunter synes jeg er gøy, men jeg har ikke blitt like investert i universet, i historien og sånn. Så det er ikke sånn kjempeappell for meg, de spillene her. Jeg har hørt at de er ok. Carl sier det er dritt, så da hopper vi videre til Another Crab's Treasure. Yes. Another Crab's Treasure. Dette er jo et krabbe Souls-like. Det stemmer. Spiller som en krabbe, men det har liksom Souls-lignende combat. Det skal lanseres da 25. april på Switch, Xbox, PC og PS5. Det ser artig ut. Det er litt sånn svampebob-firkant møter Dark Souls på en måte. Kanskje. Vi fikk også lanseringsdato på Shin Megami Tensei 5 Vengeance den 21. juni på Switch. Dette er mange av disse spillene. Det er jo, ja, det er det. Persona er jo egentlig en spin-off av Shin Megami Tensei. Det var her det begynte. Ikke sant. Og så kom det en Shadow Drop under Nintendo Partner Direct, nemlig Penny's Big Breakaway. Det er jo et nytt spill fra teamet bak Sonic Mania. Har du fått sett på det, Carl? Jeg har ikke fått sett på det. Ble det sluppet ut, faktisk? Ja, det står det i manuset mitt. Ja, det gjør det. Oi, ja, det catchet jeg ikke når vi satt og så på det. Men dette er jo fra teamet bak Sonic Mania, så det her skal jeg sjekke ut. Kan ikke noen google det mens jeg tar de siste tingene jeg satt opp her? Tittel meg igjen. Med tastaturet gjør det på mobilen. Nei, jeg har telefonen. Hva sa du det heter igjen? Ja, det er veldig bra. Vi fikk også se multiplayer-modusen til Suika Game. Suika Game. Så vandrelonspillet. Mm-hmm. Dette må vi spille en gang. Ja. Dette er faktisk, altså Suika Game. Jeg skjønte ikke greia da jeg bare hørte om det. Så begynte jeg å spille det. Det er faktisk ganske gøy. Mm. Og det er et sånt der goddamn bannespill. Men det er... du blir hektet, altså. Ja, så gameplay her er at du ramler ned frukt, og så hvis du plasserer to lignende like frukt ved siden av hverandre, så blir det til en annen frukt. Ja, de vokser til å bli en større frukt, og så skal du prøve å få den største frukten, som er vannmelon. Nettopp. Og det er en slags sånn wobbly Tetris. Det finnes også andre versjoner av det som ligger nærmere enn å kalle det wobbly Tetris, men det husker jeg ikke hva det heter. Men det er liksom et spill som er så enkelt at alle skjønner det med en gang. Ja. Men også akkurat passe innviklet til at du kan bli litt sånn, du kan bli litt sånn innbitt at dette skal du få til. Mm-hmm. Og så ser det så mye lettere ut enn det er. Ja. Så faren min spilte det, han spiller aldri spill, men han spilte det i jula, og han vant. Mm-hmm. Han var best. Oi, shit.
Han er skikkelig stolt. Så aldri mer, med andre ord. Aldri mer. Jeg spilte Scrabble med datteren min. Jeg fikk litt flere poeng enn den. Jeg gjorde det altså. Ja, du gjorde det. Det var sånn der journalist-ordfråd. Ja, ja. Yep. Jeg kan bekrefte at Penny's Big Breakaway kom ut februar 21. 2024. Det kom i går, ja. Ja, det ble shadowdroppet. Da skal det testes. Mm. Og det siste jeg satte opp, det ble jo vist frem en del andre spill også. Dere får ha meg unnskyldt hvis ikke jeg har nevnt ditt favorittspill. Men det var da et nytt 2D Metroidvania action-spill som heter Pepper Grinder, hvor gimmicken var at du har en sånn der drillbord på hodet, så du kan grave deg liksom gjennom stein og fjell og alt mulig rart da. At du fløy på en måte gjennom miljøet, samtidig som du kjempet mot fiender og sånt. Kan jeg skyte inn en ting til? Mm-hmm. Du kan det. Fordi Mother 3 har endelig blitt lansert på Switch i Japan. Yep. Ja, det var litt morsomt, fordi dette her var en video som ble sluppet, det var ikke en sånn livesending, og allerede da vi begynte å streame, så bemerket folk at den japanske versjonen var noen minutter lengre enn den vi satt og så på. Det var Mother 3, vet du. Det var det. De har ikke skjønt da. Det er så dårlig gjort. Ja. Så dårlig gjort. Kan de ikke bare bruke den der fan-oversettelsen som finnes, og bare gi det ut? Ja. Er det så vanskelig å lage sin egen oversettelse også, tenker jeg? De har jo hatt noe år på seg. Ja, det har de. Men jeg tror det tok han fyren mange år å lage oversettelsen faktisk, for spillet var så rart programmert. Kan den der det jo? Nå har jeg sittet og håndteksta sånne korte 40 sekunders videoer til TikTok, det jeg vet at det tar litt tid. Ja, det er litt jobb altså. Det er litt jobb. Men skal vi se om Mother 3, når kom det ut, Carl? Var ikke det 2000 og... Når enda var Game Boy Advance? 2006, ja. Ja, så de har hatt noe år på seg. De har hatt snart 20 år da. Jeg tror selv hvis du hadde hatt en person dedikert til dette, så hadde de blitt ferdig nå. Hvis de ville. Ja. Men ok, vi avslutter nyhetsspalten med et par rykter. Den ene er jo da meldt fra både Bloomberg og Eurogamer, uavhengig av hverandre. Så jeg velger å tro på ryktet. Om at da Switch 2 har blitt flyttet til 2025, starten av 2025, så at det ikke kommer da til høsten allikevel. Der var det så mange level predictions som gikk i grus på en gang. Ja. Men ja. Og litt i samme gate så ryktes det fortsatt at PS5 Pro vil fortsatt bli lansert til høsten. Jeg tror Sony er veldig opptatt av å få den ut før GTA 6. Jeg tror det er det som er liksom det de jobber mot da. Sørger for en enda litt kraftigere versjon av PlayStation 5 til det spillet. Og så jobber de da visst nok også med å teste ut PSVR 2 til PC og kompatibilitet til PC. Det tror jeg er et smart grep av dem hvis de gjør det. Fordi da åpner du på en måte en del nye dører og gir flere tilgang til relativt rimelig VR, vil jeg si. Ja, da blir du med en gang en ganske god konkurrent på det markedet. Det gjør det. Hva er dines best, hvordan fredag sist har Carl egentlig sopp? Ukens spørsmål. Først vil jeg bare si tusen takk til alle som har kommet inn med spørsmål. Vi har fått veldig mange spørsmål denne veka, og det er veldig mye nye navn, så jeg lurer på om det er noen nye Patreon-backere som har hoppet inn her. Da setter jeg ekstremt stor pris på. Det er veldig kjekt å se. Absolutt, absolutt. Og jeg har lyst til å begynne med et spørsmål her fra Sinny Jedi, som skriver: «Hei, jeg har fått unge nummer 2 for 3 måneder siden, som da ser ut som noe som skal ta min man cave og gjøres om til et ekstra soverom for ungen. Spørsmål nummer 1. Har dere også gjort noe som var veldig dårlig gjennomtenkt? Kan være i et spill eller virkeligheten. Spørsmål nummer 2. Er det greit å gi vekk en unge? Spørsmål nummer 3. Hva kan man gjøre i dette tilfellet? Kun feil svar. Takk.» Ja, altså, det er jo et svært marked for adopsjon. Ja, det er det. Det er det. Det er en fin ting det. Nei, så jeg var jo litt i samme situasjon da. Vi hadde jo bare 2 soverom her. Det er jo et for lite hvis man er 2 voksne og 2 barn. Så jeg satt jo ganske lenge med bare en krok i stua. Og der hadde jeg min PC. Så vi satt opp en liten sånn lett vegg mellom da sofaen og min PC. Og så ikke en full vegg, men det bare stakk ut sånn at når man satt i sofaen, så man ikke rotet mitt da. Det var liksom løsningen som vi kom frem til der.
Jeg har også prøvd også å ha en PC inn på soverommet i en kort periode. Det funket ikke så bra. Så jeg vil jo si at, enten bygge om, lage et soverom til, flytte er også mulig. Mm. Men bare deg og din mancave da, selvfølgelig. Sånn at du får din egen... Og så er det smart å ha en mancave som er så liten at ikke du kan gjøre det om til et soverom. Ja. Ikke sant? For da, sånn som jeg har nå. Ja. Ja, sånn som du har nå. For du har ikke plass til en seng der. Nei, det blir aldri det jeg Det er plass til en krybbe, da, men det er jo ikke noen vinduer her og litt dårlig ventilert, så jeg tror ikke det er så lurt. Er ikke godkjent som soverom. Nei, det er ikke det. Nei, også, det er mulig å få det til også. Kanskje det nå er på tide å skaffe seg en Steam Deck eller noe sånt da. Mm. Eller noe håndholdt greier, en Switch. Something. Bare snike seg ut der hvor det ikke er unger. Setter deg ned og koster deg. Mm. Det er mulig å kombinere. Bare ordentlig leggerutiner, så går dette her seg til også. Fordi kona di kommer til å være så sliten at hun kommer til å legge seg ganske tidlig, så kan du sitte da til klokka 4 på natta og spille. Sånn som noen jeg kjenner gjør. Ja. Av og til. Mm-hmm. Gratulerer med unge nummer 2 forresten. Gratulerer. Det blir nok veldig koselig. Offre masse søvn for å få spille mer. Ja. Ja. Det var, jeg vet ikke hvor godt gjennomtenkt det var at jeg fikk en til heller her, for å si det sånn, men det går seg til. Det går seg til. Er du opp med at vi skal ta neste spørsmål, Ring? Ja. Kjør på. Dette er fra fantastiske Martin Herfjord, som skriver, ser dere av og til på dere selv som ambassadører eller misjonærer for spillmediet? Jeg ender overraskende ofte opp i samtaler med folk som har fordommer mot gaming, og blir en slags ambassadør selv. Samtidig synes jeg litt synd på folk som ikke unner seg selv å utforske spillmediet. Tenk på alt de går glipp av. Har dere noen tanker om dette? Dere gir i hvert fall en sinnssykt viktig jobb for å minske stigma mot gaming i Norge. Tusen takk, Martin. Tusen takk. Takk. Ja, det er et interessant spørsmål. Jeg har jo vært i den bresjen lenge. Og var jo i en posisjon hvor ting jeg sa om spill ble hørt og lest av veldig mange i Norge, i forbindelse med at jeg var da fast spillanmelder i VG. Da hadde jeg et ganske bevisst forhold til akkurat dette her, og da så jeg på meg selv litt som sånn ambassadør. Jeg oppfattet at det var viktig at jeg kunne på en måte framsnakke spillmedia når jeg hadde muligheten til å gjøre det, og kanskje prøve å overbevise noen da, om at de fordommene de har er feil. Der har det snudd for meg da. Jeg tenker at spillmedia har kommet så langt nå, at hvis det fortsatt sitter folk da med disse fordommene, så la de nå bare sitte der da, og bli forbikjørt. Det er jo vi som vet hva tingene er, ikke de. Og det er ikke noe viktig for meg lenger. Hvis jeg møter sånne folk nå, så blir jeg litt mer sånn, ja, det er greit. Det påvirker ikke min hverdag. Eller min mening om spill med det. Jeg også er nok litt på vei dit, men jeg er også litt bevisst på at jeg lever i en boble hvor nesten alle jeg kjenner spiller. Mm. Det eneste som ikke forstår gaming i mitt liv er liksom nær familie. Ja. Men jeg vet at det er mange som synes det er kjipt, at de ikke kjenner så mange som gamer, at de føler seg veldig alene om hobbyen sin, og det synes jeg fortsatt er synd. Mm. Men det er jo... Selv om spillet er kjempeviktig for meg, liksom, som underholdning, som kunst, historiefortelling, musikk, alt betyr mye for meg, liksom. Så er det jo sånn med veldig mange interesser også, da. At liksom, det finnes de som ikke skjønner film, som synes at film bare er underholdning, bare billig underholdning. Sånn, for meg så er det hårreisen at mamma og pappa går på do uten å pause filmen. Sånne ting, det er sånn der, kan dere finne på det? Dere må respektere kunsten, ikke sant? Mens jeg er dårlig på å lese bøker, ikke sant? Og det er jo det samme der. Så det vil alltid være noen som ikke forstår noe. Liksom, uansett om det er spill eller bøker eller whatever. Mm. Men spill er jo fortsatt et ungt medium, så det er jo litt flere fordommer som henger igjen på grunn av det. Mm. Men jeg så tror at det er et døende problem, da. Mm. Men jeg tror nok likevel, altså... Når det kommer til det vi gjør til vanlig her i Level Up, så har jo vi et publikum som er interessert i spill. Så hovedjobben vi gjør handler jo mer om å kanskje vise til mange at spill har veldig mye spennende ved seg. Mm. Men til de som allerede gjerne er litt interessert.
Det som er fordelen er at når vi har blitt såpass store som vi er, så hender det at vi blir hentet inn til mer vanlige type saker da. Du, Rune, så spesielt da i NRK, men både jeg og Carl har jo vært med å snakke på nyheter og sånne ting. Og da har vi kanskje mer en sånn type ambassadørrolle, vil jeg si. Mm. Jeg tenker litt på det sånn, hvis jeg skal være med på noe sånt, at ikke jeg møter opp i den mest slitne gaming-t-skjorta mi, kanskje. Du tenker at den der, der Bowsette-hoodien som du har i skapet? Ja, eller den her. Spillreferanse med svele-t-skjorta mi. Den er fin, da. Ja, den er veldig fin. At jeg fremstår som en av dem, ikke sant? At jeg kan gå blant de andre folkene med blazer og skjorte, og være relativt normal, og opptatt av spill. Så det tenker jeg litt på av og til. Det hender at jeg møter opp på sånne ting med hettegenser også. Men jeg innser i hvert fall at hvis jeg nå går ut og jeg bare bruker masse gaminguttrykk og chugger energidrikk og roper på at mora er med hjem og lage mat til meg, så gjør jeg ikke akkurat hvis jeg er interessert i spillet tjeneste. Så jeg er jo bevisst på det, men akkurat når det gjelder den der overbevise alle jeg møter om at spillet er bra, ikke lenger. De får bare ikke skjønne det. Det er litt der da. Mm. Mm. Men jeg synes jo i nyere tid, så er nok den beste ambassadøren for hva spill kan bety i livet til folk, er nok Ibelin-filmen. Ja. Det er nok det beste argumentet for mange, altså, alt man kan få ut av spill, er nok den filmen akkurat nå, tror jeg. Så den vil jeg jo anbefale folk å gå og se da, uansett om de er interessert i spill eller ikke. Ja, ta med deg folk som er skeptiske og se den. Mm. Det er nesten sånn bemerkelsesverdig hvor relevant den er for oss alle sammen. Og hvis jeg skal på en måte kritisere filmen for én ting, så er det nok det at det er veldig mange tilfeller der hvor de har intervjuet, de som er med i filmen, har en eller annen utfordring om det er muskelsykdommen til Mats, eller om det er mer sånn, jeg har ikke lyst til å gå ut av rommet sitt, jeg har ikke vært ute på kjempelenge, jeg sliter med å se andre i øynene og gi moren sin en klemme og sånt. Og så alle de ut, og så deres virkelighetsoppfatning ligner veldig på min, som ikke har på en måte en diagnose. Kanskje jeg burde hatt det, jeg vet ikke. Men det er veldig normalt da, å føle den type tilknytningen til online-universet hvis du er interessert i spill, og hvis du spiller mye sosiale online-spill, så kjenner man seg igjen i det som skjer der. Mm. Så egentlig så håper jeg at samtalen fortsetter der da. At Sanne som meg også får muligheten til å si at dette er relevant for meg også. Jeg har venner på internett, og har møtt masse folk på internett, og har viktige sosiale relasjoner på internett, og kan bruke det som en erstatning for å stikke på puben og se på en fotballkamp og drikke en øl med kompisen min, liksom. Så det håper jeg skjer, da. At samtalen blir litt bredere. Vi er jo ikke lenger der. Jeg husker jo, for noen år siden, alle disse lovforslagene som ble fremmet om å stoppe disse voldelige, fæle spillene. Og det er jo ikke noe fare for sånne ting lenger. Nei. Og, sjelden i hvert fall. Ja, sjelden. Så de krigsvåpna der, da føler jeg liksom, de har vi lagt fra oss, og de trenger vi ikke å ta opp igjen. Jeg kan anbefale å dra på da foreldremøte på barneskolen. Der møter du noen av de som fortsatt tenker litt sånn. Det kan jeg tenke meg. Men jeg tror ikke det er fare for at vi begynner å banne spill i Norge med det første. Nei. Nei. Det er det ikke. Så den tiden er heldigvis forbi. Mhm. Skal vi ta neste spørsmål? Har dere et liggende? Rune? Jeg kan ta et her fra Christian Finstad, som skriver, endelig fått lastet ned Patreon-appen, så da er det litt lettere å huske å stille spørsmål. Takk for nydelig ukestream, perfekt for en lærer i vinterferie. Det var flaks da, ja, at han hadde vinterferie akkurat da. Bra timer. Men ok, han har et dilemma til oss. Oi. Velg en, og de andre to skjer aldri. Oi. Og alternativene er Elden Ring 2, Dark Souls 4, og Bloodborne og Dark Souls 1 remake fra Bluepoint i 1. Mm. Altså remakes av Bloodborne og Dark Souls 1. Så vi velger en av de to andre skjer aldri. Dette er ikke så vanskelig for meg. Fordi svaret mitt er Elden Ring 2. Og det er også litt fordi jeg synes Dark Souls endte på et så fint sted med Dark Souls 3. Mm. Jeg har ikke noe behov for å få et Dark Souls 4 hvis jeg kan få noe annet fra dem.
Og i tillegg så har jeg allerede Bloodborne. Ja, kan jeg modifisere dilemmaet? Du ikke prøve å legge inn Bloodborne 2 i den mixen her, Frida. Det var det jeg hadde tenkt å gjøre, vet du. Da hadde det endret seg. Men som dilemma er nå, så synes jeg ikke det er så vanskelig. Jeg vil heller ha Elden Ring 2 enn de to andre. Ok, men la oss legge til Bloodborne 2 da. Ja. Elden Ring 2, Dark Souls 4, dilemma. Bloodborne 2. Blir det Bloodborne 2 da, Carl? Da tror jeg det blir Bloodborne 2. Ja. Her er det veldig jevnt altså. Her er det veldig jevnt. Jeg, i og med at man ikke vet om de en gang er interessert i å lage Bloodborne 2, så tenker jeg at jeg lener mot Elden Ring 2, for det vet jeg at det kommer til å gjøre. Mm-hmm. jeg tror nok det hadde vært veldig gøy å se Bloodborne 2, men Bloodborne er en såpass sånn singular thing. Den er sin egen ting. Det er ikke noe sånn at jeg tenker den må ha en oppfølger. Jeg vil bare ha et nytt spill som har de samme spillmekanikkene og som foregår et annet sted og sånt, men har liksom de samme grunnprinsippene. Og det kan jo bare helt noe annet. Det trenger ikke være Bloodborne 2. Mm. Jeg føler at det universet er lukka da. Så jeg sier Elden Ring 2 igjen. Jeg gjør det. Ja, dilemma som det står nå, Elden Ring 2. Modifisert til Bloodborne 2. Ja. Ok. Mm-hmm. Skal jeg ta et spørsmål til? Yes. Mm. Dette er fra Kolbjørn på Patreon. Hvordan vil dere avgjøre hvilke av de nye premierene dere har annonsert under streamen det blir noe av? Når et av forslagene til eventuell Disney-podcast var Fra Mus til Mulan, vil jeg nominere Fra Mus til Mulana. Det er en fin reference. Mm-hmm. Jeg tror den er litt for intern for en Disney-podcast, muligens. Mm. Men nei, dette er jo et spørsmål vi fikk ofte under streamen. Hva er veien videre fra alle disse pilotene? Presenterte jo en hver dag klokka 6. Mm-hmm. Noen ganger to? Ja, i noen tilfeller flere. Nei, sånn vi kommer til å gjøre det, er at vi legger ut alle pilotene vi har presentert på Patreon til gjennomgang, for alle som mistet de. Og kommer til å ta imot masse feedback. Hva synes du var best? Hva har du lyst til å se mest av? Hva vil du aller mest at vi skal bruke tiden vår på? Så veier vi det opp mot hva vi selv brenner mest for, og hva vi har tid til. Ikke sant? Mm. Ja, det blir litt sånn som Eurovision, at du har en folkejury, og så har du en fagjury. Vi er fagjuryen. Ja. Ja. Ja, så vi er fagjuryen. Vi må ha, vi kan ikke bare, jeg ser fra spørsmålet, det er noen som vil at vi skal bare streame på søndager, for da har jo alle tid. Da har jo vi fri. så vi må ta noen sånne hensyn også. Da. Ja, det kan jo hende at vi streamer litt på søndager noen ganger. Ja. Men kanskje ikke fast. Absolutt. Nei, altså, jeg fikk et bilde i hodet nå, fordi måten vi tenker litt på nå er at nå skal vi først og fremst finne ut hva skal hver og enkelt en av oss jobbe med. Hvor mye tid vil det ta? Og så lage en plan da, kanskje for et helt år, hvor vi fordeler på en måte forskjellige typer innhold utover året. Kanskje vi burde gi den muligheten til Patreon-backeren også. Mm. Vi definerer noen av de prosjektene vi har som en sånn 6-ukers prosjekt, eller 2-måneders prosjekt eller et eller annet. Og du kan plassere 3 av de. Fordelt utover året, ikke sant? Sånn at de får muligheten til å selv da ha en sånn første pri, andre pri, tredje pri type ting. Mm. At vi kanskje kan vekte det litt ut fra det da. Mm. Kanskje? Fordi at, ja. Vi må jo si at nå har vi vist masse piloter. Det er ikke sikkert at alle blir en ting. Nei, det er det ikke. Nei, det er jo bare på søndag. Nei, bare i går. På onsdag blir det. Jeg har ikke helt kontroll over ukedager lenger. Det er lov. Så presenterte vi jo 4 pitcher på en gang. Og ja, det er sant. 3 av de var ikke spillrelaterte. Så Nei. Det blir mest sannsynlig ikke alle de 3, for eksempel. Nei, det er også sant. At vi fokuserer på de vi brenner mest for. At de andre var bare mer sånn som vi la fram for. Dette er også en mulighet, liksom. Ja. Jeg tror liksom hovedmålet vårt nå, det er jo på en måte at vi tilsammen totalt sett fremstår som både liksom noe folk kjenner fra før, men også at det er en del nytt. Mhm. At vi får utfordre oss selv på litt nye prosjekter og nye konsepter og ting som vi har hatt lyst til å gjøre, og som er en god greie inn i miksen da, av produkter vi har, og tjenester vi har, og innhold vi lager. Så jeg vil gjerne at vi om et år skal se tilbake, og være på en måte nærmere den ultimate versjonen av det Level Up kan være, da, med de ressursene vi har. Mm. Det er grunntanken. Så kom jo veldig mange av de pitchene vi presenterte fra en workshop vi hadde i januar. Mm-hmm. Mm-hmm.
Og det har jeg også lyst til å gjøre mye mer av. Kanskje en årlig workshop hvor vi gjør det samme. Presentere litt nye ideer og ting og ting. Kanskje to ganger i året? Kanskje to ganger i året. Mm-hmm. Hvis vi er ferdige med de tingene vi pitchet den første gangen, så kan vi gå på nye ting, ikke sant? Ja. Det er sant, det er sant. Jeg vil i forlengelsen svare kjapt på et spørsmål her fra... skal vi se... Ja, hvem var det som spurte om mer streaming? Norton Jonasson spør, vil bare starte med å si at vi koser oss veldig med stream i heimen om dagen. Kommer dere til å være mer aktiv med streams og eventuelt ha faste streamedager i tid og fremover? Mm. Ja, jeg vil ta det opp fordi det var en av de tingene som vi hadde jo en sånn PowerPoint, en sånn slides-presentasjon i starten, hvor vi blant annet definerte en par sånne grunnregler for hva vi skal gjøre fremover. Og det å ha mer streaming er jo et av de punktene som står der. Mm. At vi skal streame oftere og hyppere. Og det tror jeg nok vi skal klare å følge opp. Oftere og hyppigere. Yes. Ja, det er ok da. Det er da du vet at vi mener det dobbelt så mye, ikke sant? Ikke sant, dobbelt så mye, det er sant. Nei, men det er jo flere i Level Up også som har sagt at de gjerne personlig har lyst til å streame mer. Både Andreas og Sven har jo sagt det. Mm. Og det var jo en utfordring back in the day med at vi hadde en fast streamedag, men det var veldig ofte folk ikke kunne den dagen. Så ble det ofte til at liksom, det ble den samme personen som streamet hver gang, og det ble det samme spillet og samme spilsmaken hele veien. Liksom. Mm. Og det ble litt trått etter hvert. Men, ja. Ikke bare da, men det er jo også den biten at det blir, med en gang sånne ting blir mer jobb enn det blir gøy. Mm. Da er det en vanskelig balans å finne. Og når det var fast dag, da, så føltes det sånn at jeg er nødt til å finne noe gøy å streame. Jeg er nødt til å finne noe bra. Og da mister den der, å, dette har jeg ikke lyst til å streame akkurat nå. Biten. Mm. Ja. Ja, så er det noen dager du er i skikkelig form til å streame, men så er det jo ikke onsdag, og da venter vi til onsdag, så er vi kanskje ikke like bra form den dagen. Altså. Ja. Mm. Så jeg personlig da liker å ha det litt mer fritt, men nå er vi mange flere som har lyst til å streame, og som kan streame, som har setups. Ja. Så jeg føler meg ganske sikker på at det får vi til. Ganske sikker på det. Jeg tror at mitt streame timeslot blir fra sånn 10-11 på kvelden til sånn 1-2 på natta. Ja, nice. litt B-menneske streams, det er fint. Eventuelt midt på dagen da, før ungene kommer hjem fra skolen og sånt. Mm. Men jeg også har lyst til å sette av mer tid til streaming. Problemet har vært at det har vært så mange andre ting som er viktigere for meg å få tid til, og da har streaming havnet på bånd. Mm. Men jeg har lyst til å sette det litt høyere nå fremover. For det er kos å streame. Det er veldig hyggelig og veldig ordentlig å henge i chatten og svare på spørsmål og prate og chille med folk. Ja. Og så tror jeg at det dukker jo opp en del folk som ikke er vant til å se på streams når vi streamer, fordi de er vant til innholdet vårt for andre kanaler, podcasten eller YouTube-kanalen vår, som oppdager hvor kos det er da, å sitte der og på en måte være direkte med på å kunne stille spørsmål og kunne chatte med de andre i chatten og at den stemningen som er rundt det er veldig sånn inkluderende og fin også. Mm. Så hvis du hører på podcasten og aldri har sett en stream før i hele ditt liv, anbefaler å ta en tur innom en dag vi streamer. Fordi det er gøy også. Det er kjempe. Det er kos. Mm. Og så har jeg begynt, tror jeg, å lære meg litt hvordan man streamer. For jeg har følt i mange år nå på en litt sånn der, et press om å være litt sånn der kunstig utadvent og på en sånn måte du kanskje ikke nødvendigvis må være på streamen da. Mm. Men fordi jeg kommer fra Let's Plays og sånn, så blir det veldig kjedelig hvis du ikke er på hele tiden. Så jeg tror hvis jeg fortsetter å lære meg å bare slappe av litt mer på stream, så klarer jeg også å streame mer. Mm. Og så har jo Nick sagt at han skal fullføre Final Fantasy 7 og Tunic. Han har det. Mm. Han har sagt det med munnen sin. Han har det. Har det. Med ord. Da blir han har ikke funnet... Han har ikke funnet Golden Path her nå, ikke sant? Nei, han er langt fra da. Nei. Åh, det er også, ja. Han har det er jo hint om det, og så har vi sagt nei, ikke stress med det. Så det er, Så det blir bra. Det blir bra. Vet du, den dagen Nick finner The Golden Path i Tunic, kommer til å bli en sånn der, det kommer folk til å fortelle barnebarnene sine om. Det er jeg helt sikker på. Hvor var du da Nick fant The Golden Path? Ja. Ikke sant? Mm. Ja. Ja, nei, da blir det må vi få til. Det blir stort. Mm. Skal vi ta en runde av dere, eller? Men jeg har et par spørsmål. Ok, ta et par til da, kjør på. Smette min. Ja, jeg har bare lyst til å svare kjapt på spørsmålet fra Dag Edvardsen på Patreon, som foreslår intervju med utviklere og studiebesøk og sånne ting, og da, det pitchet jeg jo siste dagen, så jeg vil bare nevne det, at det er et konkret prosjekt jeg har lyst til å jobbe med.
Som også kombinerer liveshows og svarer på en del andre spørsmål. Kan dere ikke dukke opp i Kristiansand eller Stavanger eller Bergen eller å ha shows der? Det hører sammen med dette. Ja. Ja. Så vi, der har vi konkrete planer. Og så vil jeg også, bare sånn at vi kan runde av en veldig fin uke. Spørsmålet er fra Daniel, som lurer på, rett og slett på om jeg er fornøyd med ukestreamen. Og kombinere det med spørsmål fra Jona Vangen. Har dere et konkret mål med level up dere har lyst til å ha oppnådd før neste år, når dere fyller 9? Og tingen er jo at vi kickstartet nå på en måte den nye level up. Vi skal innføre masse nye konsepter. Og vi har to grunnmål nå. Det ene er jo å lage produkter vi er stolte av, som er bra, som utvider hva level up er, som er journalistiske, som er morsomme, underholdende, nye ting da. Kombinert med alt det gamle innholdet vi lager, og så anmeldelser, podcasten, livestreams og så videre. Og så er jo da parallelt med det inntjeningsbehovet vi har. Vi må jo tjene en god del mer penger enn vi gjør i dag, før dette er bærekraftig. Vi er nok til å betale lønninger. Og hvis ikke vi oppnår det, så må vi jo nedskalere. Kanskje vi mister litt folk, og kanskje vi må prioritere litt annerledes og ta litt ekstra jobber og sånne ting. Og da vil jo level up 5.0 da, blir noe annet enn det vi prøver å få til nå med level up 4.0. Så dette året her blir kjempeviktig for oss. Vi må få på plass mer inntekter. Vi må tjene i hvert fall 1 million kroner til, i tillegg til Patreon-inntektene våre. Mm. Og vi er ganske optimistiske på at vi skal få til det. Vi har ting som ikke bare er Patreon. Ikke sant? Så jeg håper da at vi om et år kan liksom ha etablert sunn økonomi. Mm. At de som skal være fast ansatt er fast ansatt med en inntekt de kan leve av og som er grei nok, med nok penger til frilansere, med dritkule produkter og masse gøy da, masse fett som skjer og greier vi lager. Så det her blir et sånt spennende år for oss. Jeg er veldig, veldig spent på hvor vi står om et år også. Det er kjempespennende. Mm. Absolutely. Hadde du noe på siste, Carl? Jeg er egentlig fornøyd, da. Da er vi fornøyd. Vi har hatt en solid veke nå med innhold, så hvis det er noe der dere ikke har fått med dere, så gå på twitch.tv/levelupnord og få det med dere der. Det ligger alltid i opptak, så bare til å velge og vrake hvis det er noe du ikke har fått med deg og har lyst til å se. Jeg kan anbefale sjekke ut da Nick streama Tekken 8 story-moden. Ja, fy faen. Det var hype to the max. Det var party. Mm. Og med chatten på siden. Ja. Jeg har også Little Company. De to Little Company-streamene våre tror jeg også er ganske morsomme å se. Mm. Og med da så runder jeg av podcasten, og kanskje på en måte hele denne stream-veken. Dette her er podcasten Level Backup, utgitt av Moderne Media. Låten i introen og outroen er skrevet av Ole Sønnik Larsen og arrangert og framført av Kyoshu Orchestra. Og vignettene er laget av fantastiske Martin Herfjord. Vi vil også nevne, bare sånn, denne gangen her, vi er også så fornøyd med vår nye visuelle profil, laget av Superpony. De har faktisk delt et innlegg på, jeg tror det var Instagram, og på nettsiden deres, om hva de, litt rundt hva de tenkte med logoen. Så det er kult. Ta en liten kikk der. Litt kort innlegg der. Hvor var jeg hen? Jo da, innholdet var så finner du på youtube.com/levelupnord. twitch.tv/levelupnord, og til og med på TikTok på levelupnord der også, vet du. Oh yeah! Yes! Hello fellow young kids! Yes, hello fellow kids, we know what is hip with the crowds. Jo! And such. Yes! Gjerne også med på Discorden vår, på discord.gg/levelupnorge. Det har vi en fantastisk fanart-kanal. Det har kommet så mye kult den siste veken. Holy shit! Ja. Shout til alle som har bidratt der, og kanskje spesielt Gus Vest, og spesielt ekstra Ilderart. Herregud, for noen bra illustrasjoner dere har kommet med. Vi fortjener ikke dere to, altså. Nei, det er helt sjukt. Det er måten dere har sittet og tegnet øyeblikk fra streamen underveis. Ja. Det er så kult, og det er så bra, og det er så, sånn, det er så gøy. Ja, og det er, vi hadde jo allerede hyret inn disse to til å lage to nye t-skjorte-design til oss i forkant. De finnes på shoppen vår, og underveis i streamen så kom de hjemme med to t-skjorte-design til fra hver av de. En tunic
fokus på Nick der, altså fra Gus West, og en fra fantastiske Frerith Slam Dunk. Litt hint til en intern vits i Final Fantasy 7 streamen til Nick, som jeg har tatt litt videre der. Begge de to finnes også noe som t-skjorte på shoppen vår, levelupnorge.myspreadshop.no. Der er det fortsatt fri frakt noen dager til. Det er akkurat nå så er det poddesign som er litt i limbo av logoen vår, men de er straks tilbake igjen. Just in case noen lurer på hvor de har blitt av. Jeg må også berømme Rubber Rabbit i Fanart-kanalen, som perfekt gjenskapte det øyeblikket hvor Frida blir spist av et monster og Rune ikke har lukket døra. Ja, den er... Det er animert fanart, og det er nøyaktig sånn det så ut på streamen. Ja, det var... Ja, skal jeg si, jeg har litt sånn forklaringsbehov der også, fordi første stream jeg hadde, så hver gang vi gikk ombord på det skipet, så sa folk i chatten at vi trenger ikke å lukke den døra, for den lukker seg automatisk når vi letter fra planeten. Mm. Så i mitt hode så var jeg på vei bort til spaken, for å dra i den spaken sånn at vi kunne lette, ikke sant? Ja. I stedet for å bruke tid på å lukke den døra. Ja. Når jeg så deg, Frida, løpe for å lukke døren, så ble jeg sånn, ikke gjør det da, Frida! Fordi at min point of view på dette her nemlig, var jeg ser ut døra, ser masse monster, får litt sånn, ah shit, springer inn, du kommer inn og bare sånn, åh, jeg skjønner noe, jeg er her, jeg bare sånn, du må ta igjen den døra! Og så tenkte jeg, gud, hvis jeg kommer til å komme inn og spise oss, vi må ta igjen den døra, jeg blir spist. Jeg redder deg da, for jeg tok igjen døra. Mitt perspektiv var bare å se dette mareritt utfolde seg. Ja. Ja, det var et fint øyeblikk. Det var et veldig fint øyeblikk. Vakkert var det, vakkert. Ja, kost meg. Og hvis du har lyst til å få flere sånne øyeblikk i fremtiden, og kanskje være med på diskusjonen rundt hva slags pilot du likte best, og hva du vil at vi skal fokusere på fremover, gå inn på patreon.com/levelupnorge og hopp inn der som Patreon-backer, hvis ikke du er der allerede. Tusen takk til alle dere som er der og støtter oss, og da alle dere som kom til. Det talet på Patreon-backere har virkelig gått opp denne siste veken. Og det er så kjekt å se, fordi det er helt klart, det er ingen naturlov som sier at Level Up skal finnes og lage innhold, at vi skal få penger for å lage det vi gjør. Men det er veldig kjekt å se at folk setter pris på det vi lager, og synes at det er verdt å betale en liten halv kaffekopp for, eller mer, hver måned. Vi er super, super privilegierte som har nok mennesker som tror på det vi gjør, og som vil ha mer av det vi gjør til at vi kan fortsette å gjøre det. Absolutt. Og det er vi takknemlige for hver fuckings dag, altså. Ja, altså den beste måten å sikre at vi fortsetter å lage dette innholdet her, hvis vi setter pris på det, det er jo gå inn i deg selv, ikke sant? Gå inn i deg selv. Kan jeg sette for eksempel da, tilfellig valgt tall, 69 kroner i måneden til den gjengen her, sånn at de kan fortsette å lage det innholdet. Vurdere å gjøre det. Det er den beste og sikreste måten å sørge for at vi eksisterer og kan feire 9-årsjubileum neste år også. Det er ikke så lett å gå ut og bare finne 1 million kroner. Eller 2 som vi egentlig helst trenger da. Og så er det jo ikke mange igjen som gjør det før vi får duellen sesong 3. Ja, det er også sant. Det er rett rundt hjørnet. Det er vel litt over $200 igjen totalt før vi har duellen sesong 3. Den gleder jeg meg til å se. Jeg gleder meg til å være med på den. Jeg håper vi kommer litt. Ja. Og med da så runder jeg av podcasten for denne veken her. Og så snakkes vi igjen neste vek.